plugge inn på den appen. You're live. Er det lyd, folkens? Det er det store spørsmålet. Ja, tror jeg. Hva er det mangler da? Ja, det kommer frem der, ja. Ja. Bare flere sitte Jesus Christ midt oppi noe. Endelig, da var vi i gang. Hva skjedde egentlig? Eller, vet du det? Jeg er med på Facebook, og jeg tror ikke vi rakk det, for det er Facebook kansellerer streamen hvis ikke vi rekker det. Nei, velkommen folkens. Litt problemer med Mac Mini. Det er en gammel Mac Mini som jeg bruker til å relaye streamen med. Den ville plutselig ikke vise seg på skjermen. Så jeg drev og styrte og rebootet og sjekket den inn i password recovery modus plutselig, helt uten grunn. Mm-hmm. Og så måtte jeg reboote den igjen, og så kom den ikke opp på skjermen, og så masse styr. Og til slutt så fikk jeg den til å boote opp. Så... Det var veldig widescreen her, altså hele kroppen min. Asch. Hæ? Ja, jeg synes alt ser litt skjevt ut, men det er liksom fordi... Ja, det er ikke så farlig. Det er ikke så farlig! Er det min cola? Nei, vel det. Ja, den er din. Gammel. Ja, men så bra. Folk er her, og folk hører oss og ser oss. Da tenker jeg at det er det viktigste. Det er liksom, ok. Det er ganske mye til å virke her. Ja. Det viktigste er at Malin sier at du har fin sminke og hår. Oh, ja. Takk, Malin. Ok, ja, men så fint. Jeg har bare slengt det opp og i en liten bønn bak her i dag. Men jeg har faktisk sminket meg. Det er ikke alltid jeg gidder å gjøre det. Hvis jeg ikke skal ut eller skal noe, så er det ikke alltid jeg gidder å sminke meg. Så jeg tror de fleste gangene jeg sitter her, så har jeg ikke nødvendigvis gjort så veldig mye den dagen, og da er det ikke sikkert jeg har sminket meg. Men i dag har jeg faktisk vært i byen og liksom følt at okay, i dag må jeg liksom se ut som et menneske. Ja, det har ikke jeg tenkt på. Hverken for min egen del eller din. Men du ser ut som et menneske hver dag, det er jo fint. Ja, jeg våkner opp som dette. Og det er ikke så langt unna. Hva drikker du, Tone? Jeg drikker hvitvin, fordi det er fredag. Mm. Og når det er fredag og fri og helg og sånne ting, så hender det at jeg unner meg et glass vin. Det blir som regel med det ene glasset. Jeg er ikke noen sånn fan som, jeg er ikke noen sånn person som pleier å drikke så mye når jeg drikker. Jeg liker å ta meg et glass vin når jeg har fri. Og det er en... For å være litt spesifikk, den heter The Crossings. Den er fra New Zealand. Det er en Sauvignon Blanc fra New Zealand. Og jeg er veldig glad i vin fra New Zealand, rett og slett. Fordi den er veldig smakfull, men fortsatt tørr. Og ja, så det er det jeg drikker, veldig spesifikt. The Crossings anbefaler den. Måtte bare rette opp litt i hvert fall, så ikke de bildene står helt på skrådet bak. Åja. Karline sier gratulerer med Tesla. Yay. Jo, takk. Det var slitsomt. Vi var ute og prøvekjørte en liten tur i dag.
egentlig første gang vi har kjørt skikkelig, enten at jeg henter deg på jobb en gang. Og det er så mye jeg ikke kan med han enda, så det er litt sånn skummelt. Plutselig så følte jeg han begynte å kjøre av seg selv, så jeg tenkte, hva er det som skjer nå? Og så måtte jeg teste ut denne cruise-kontrollen. Det var ganske kult. Bare sette den i cruise-kontroll, og så bare kjørte han av seg selv og holdt avstand til bilene foran. Og med en gang en bil kjørte til siden, så bare gasset han på plutselig, for da kunne han kjøre lenger frem, så lenge han ikke passerte fartsgrenser og alt mulig sånt. Men det er jo en vanesak. Vi skal jo kjøre til Kristiansand på søndag, og da er det jo noen timer på motorveien, så det er jo en fin anledning til å teste ut det. Mm. Og så skrudde jeg av den der modusen. Jeg fant endelig ikke at jeg gjorde det. Jeg skulle av den rekkeviddemodusen. For å se om han da blir mer effektiv i varmeapparatet. For det var sleit med å få varmeapparatet til å varme skikkelig. Mm. Men når jeg satt der i sted og testet, så kom det skikkelig varme. Så om det var på grunn av det, eller vet ikke jeg. Men ja, det er mye å lære seg. Jeg må se noen flere videoer, merker jeg. Det er liksom enkle ting i displayet. Jeg tenker sånn, hva er det han egentlig prøver å si nå? Hva i verden betyr dette? Men jeg tror jeg begynte å skjønne det i dag. De fleste tingene. Jeg har fortsatt lenge igjen før jeg skjønner noe av den bilen, kjenner jeg. Det er veldig mye der jeg ikke skjønner, men det er ikke så rart, kanskje. Jeg har bare noia av å kjøre den bilen. Jeg synes jo det er litt sånn ambivalent. Jeg synes det er veldig, veldig kult at vi har fått en Tesla. For jeg har ønsket meg, liksom drømt om å ha en Tesla siden den kom. For jeg synes den teknologien er veldig, veldig kul. Og liksom alltid synes at, Tesla, nå, så gøy og kult. Jeg synes de er veldig fine. Men de er jo dyre og sånn, så jeg har liksom ikke tenkt at det kommer til å skje med det første. Men nå har vi kjøpt en brukt Tesla Model S, som er veldig fin, veldig kul bil. Og det jeg har erfart nå etter at vi kjøpte den, det er at dessverre, så uansett hvor kul bilen er, så er min kjøreangst fortsatt i stedet. Så jeg hater å kjøre bil. Jeg synes det er dritskummelt å kjøre bil. Jeg liker ikke å kjøre bil. Eneste grunn til at jeg har lappen er fordi jeg ble basically tvunget til å ta lappen av mine foreldre da jeg var 18 år. Så har jeg ikke kjørt bil på liksom typ 10 år, fordi at jeg har aldri hatt bil, jeg har aldri trengt bil. Så jeg tenkte jo at liksom, yes, kult, Tesla, let's go, jeg skal kjøre. Og så kjenner jeg likevel at selv om det er en Tesla, så blir jeg sånn, men jeg liker ikke å kjøre. Jeg vil ikke, jeg gruer meg. Ja, jeg synes det er skummelt at du skal kjøre, fordi det er sånn. Og det hjelper ikke. Nei. Det hjelper ingenting at du sitter der og bare sånn, Jeg skal snige på autopiloten når du kjører og sånn. Ja, men ikke sant, for hvis jeg har angst for å kjøre, og du skal liksom la meg kjøre, så kan ikke du sitte der og være like nervøs som meg, for det hjelper. Det har en motsatt effekt. Det gjør bare at jeg føler meg enda verre. Så du må innta en slags pedagogisk, rolig rolle, og ta det litt chilleren. Og heller bare fortelle meg litt hvordan bilen funker hvis det er. Altså sånn, fordi jeg føler meg bare enda jævligere når du sitter der og er nervøs for at jeg kjører. Men det er jo teknisk sett ingenting som er lettere å kjøre enn Tesla, det oppdager jeg jo etter hvert nå. For det er jo ingenting å gjøre på, man gjør jo basically alt av seg selv. Kjører jo seg selv, nesten. Ja. Lysene styrer seg selv, altså alt er jo bare automatisk. Det er litt sånn, må jeg gjøre noe nå, eller kommer man? Ja. Så det er liksom bare å skjønne hva de tingene i displayet. Det tok litt tid før jeg skjønte at han viser fartsgrenser, men så viser han en sånn dimme fartsgrense på siden. Men det skjønte jeg etter hvert var den farten som cruise-kontrollen kjører. Jeg skjønte jo ingenting av i starten, og så er det enda et ikon på siden med en sånn Tesla T. Det vil jeg tippe er noe som går på hvis du aktiverer autopiloten. Jeg trodde det var, det så ut som rattet. Ja, men jeg tror det er sikkert et symbol som engager når du skal på autopilot. Ja. Nei, jeg føler jo egentlig at når man kjøper en Tesla, så er det en sånn kurs, sånn obligatorisk kurs man burde ta. Ja. Opplæring i. Kommer aldri til å bruke autopiloten uansett, men det er fint med det der cruise control-greiene, at den liksom holder oss frem. Ja, det er jo kjempedigg det, hvis det er liksom noe man blir vant til. Og, ja. Men det er weird, først når du skrur den på, så er det bare sånn, oi, den begynner bilen å kjøre seg selv der. Ikke bort i noen pedaler, så bare styrer den alt.
Ja, det kan jeg skjønne. Pierre spør et spørsmål til Tone. Hvordan kommer det seg at tatueringen på venstre armen er nesten sort? Det er jo rett og slett fordi at den er sort. Det er rett og slett fordi jeg har tatuert. Jeg har tatuert armen min sort. Så det der er en svart arm, og så har vi etter at den grodde ferdig og var helt svart, så har vi gått over og lagt et mønster med hvitt blekk oppå der igjen. Så derfor så ser den sånn ut. Den er litt spesiell. Kristian spør hvordan går det med flytteprosessen? Nei, det skjer ikke noe med flytteprosess foreløpig. Det er ikke noe prosess, jo. Det er en prosess, men vi har ikke funnet noe sted å flytte inn i. Så foreløpig flytter vi ikke. Nei. Men vi har solgt leiligheten, og vi er stadig på visning. Eller i hvert fall kikker, og så skal vi på visning på søndag. På søndag. Så jeg håper jo vi finner noe snart. Ja, det er jo et helvete. Den der balansen mellom om du skal slå til på noe, eller om du skal vente enda lenger til å liksom finne det ultimate. For det er alltid et eller annet som er sånn, det er liksom enkle ting å trekke ned. Vi har ikke funnet... Sånn som i denne leiligheten, så tror jeg vi var enige om at den var, sånn, bortsett fra location, skulle gjerne være midt i Oslo sentrum, men selve leiligheten var jo sånn at jeg tror ikke man noen ting å trekke ned på den egentlig. For alt var jo splittet nytt og sånn. Mm. Men det... Vi får se. Vi får reise der på søndag, og så får vi kjenne opp magefølelsen etterpå. Synes vi dette her hadde det... Jeg føler jo kjenner det på en måte, for det merket jeg jo på den forrige boligen, at jeg bare merket når jeg var der, dette her. At det er noe som ikke stemmer. Ja, ikke sant? For du merker det når du kommer. Selv om det som vi var på visning på, hadde vi jo sett på alle bildene og all infoen på nettet og i prospektet, og tenkte at, oi, den her liker vi. Og vi var jo litt sånn, vi hadde tenkt, ok, hvis vi skal by på den og litt sånn, den var på en måte ganske sånn, den likte vi da. Og når vi kom dit og så området og så huset og liksom innvendig og sånn, så bare kjenner du på en måte med en gang at nei, men det er jo ikke her vi skal bo. Det var liksom bare flere små ting som bare ikke stemte, og så bare har du den følelsen av at nei, dette her var liksom ikke vårt hjem. Og så endte jo det huset opp med å gå 800 000 over takst, eller over... Prisantydning. Prisantydning. Ja, det er jo helt... Så det er de ikke hatt råd uansett. Helt sinnssykt. Så det var like greit at vi ikke begynte å by en gang. Jeg håper virkelig ikke det er normalen. Nei, det virker jo ikke som om det er normalen, da. Nei, nå har vi jo fått skrekken. Det er sånn to sider av den saken. Det ene er at eksen min skal jo selge sitt hus. Så jeg håper jo på en måte at hun får langt over prisantydning. Men så håper jeg jo samtidig ikke at markedet er sånn. Fordi vi vil jo kjøpe billigst mulig. Ja. Så. Men det også gjør at jeg blir litt sånn skeptisk og redd til alt vi skal se på fremover. For det er sånn, den vi skal se på søndag, så tenker jeg sånn, ja, men Jesus, nå blir jeg bare mistenksom. Ja. Altså, er ikke denne da alt for billig? Blir den egentlig lagt ut til noe som er alt for lavt, og ditt og datt, så blir jeg sånn, åh. Og så er det det med avstand som er det vindelige, for vi har jo sett noen boliger som ligger litt lenger ute, sånn 20 minutter ut forbi Kristiansand. Og der kan du jo få boliger som er omtrent helt nye, og som egentlig dekker de behovene vi har. Men så er det jo det da, vil vi bo liksom 20 minutter fra byen, eller... Det er vanskelig å vite hva man skal gå for, om man skal bo mer sentralt og få noe som er litt eldre og sånn, eller... Men det fine er at vi skal ha en privatvisning på den boligen nå. Mm. Så det betyr at vi har 3 dager på oss mellom visningen og faktisk budgiving. Så det er med litt tid å la det synke og liksom se om det skjer noe i mellomtiden. Jeg vet ikke om jeg sa det, men vi kjøpte en Tesla Model S. Altså en brukt Model S, jeg vet ikke om jeg sa det, eller om jeg bare sa Tesla, men ja, det var altså en Model S. Når? Spør om det ble Model 3 eller Y? Ja, topp, det var derfor jeg sa S. Jeg holdt på å si, hadde vi kjøpt en splitter ny, eller ja, vi hadde kanskje kjøpt en Model S uansett, men hadde vi kanskje helt mot en Model Y, hadde vi skulle hatt råd til å kjøpe en ny Tesla. Sikkert? Nei, jeg har blitt en Model X. X? Model X, ja. Jeg synes jo Model X er dritkul. Model Y er jo basically en mellomting mellom 3 og X.
Ja. Så hvorfor ikke gå all in hvis du først skal ha, så kjør på med eksempel. Jeg synes det blir litt for mye oppstyr med de vingedørene. Nei, det er så kult. Jeg hadde aldri tørt å åpne dørene i nærheten av folk, for det var så flau. Det var... Jo, men altså, det er kult. Jo, men jeg definitivt Model X. Men jeg veldig fornøyd med Model S, det var jo det jeg på en måte egentlig helst ville ha på en måte. Av alle sammen. Jeg synes jo egentlig Model S'en er veldig fin, og den er god med plass i, og ja. Ja. Jeg tror det er en god bil med kjøp, men det er så vanskelig med det i Teslaen, for det er jo så mye tilleggsutstyr og oppgraderinger, og så er det veldig vanskelig å få oversikt over hva det er egentlig som, når du kjøper en brukt bil. Hvilken versjon er det ditten, og hva er det autopilot, hvilken kjørecomputer er det, hva er det andre oppgraderinger som er gjort, og sånn, så... Så finner du forskjellige brukt biler, så er den ene oppgradert sånn og sånn, men så er den ikke de tingene, og så er den andre som er oppgradert noe annet, men ikke det, altså sånn, hva er viktigst. Mm. Så det blir alltid noen kompromisser. Så, men jeg tror vi men ifølge gjorde de YouTube-videoene vi har sett, som alle som gir tips når du skal kjøpe elbil, så er jo at du må liksom finne de tingene som er viktige for deg først å prioritere, som for eksempel rekkevidde. Mm. Er jo som regel det folk synes er viktigst, så da er det den du burde se på først, og så... Og se hvilken ranking de andre speksene har, liksom. Men jeg tror vi gjorde et bra kjøp, jeg tror absolutt det var et bra kjøp. Da håper jeg. Men Frode spør om det var Tesla med free lifetime supercharge. Nei, det var det ikke. Den her var hakket for ny til det. Det var vel bare de modellene før som hadde kommet med gratis supercharge, tror jeg. Vår modell er 2018. Du må være 2016 eller eldre for å få den her gratis superchargen, og til og med da er det ikke garantert å få det. Det kommer litt an på om Tesla eier den i mellomtiden, for da fjerner de den jo. Men, men nei, vi ville ikke ha den så gammel, eller vi ville helst ha sånn ny vi kunne ha råd til. Altså, ja, Jeg hadde selvfølgelig sagt ja takk til en free supercharge, men det er ikke så høyt prioritert på den lista på ting vi så på. Så. Det var mange av de brukte som hadde free supercharge, men da må de som sagt tilbake til en 2016 eller 2015-modell. Da må man liksom vurdere hva er viktigst. Men du får jo biler. Det her er sånt hår som... Ja. Du får jo Tesla med free supercharge fortsatt, og de er jo gjerne også... ofte rimeligere, virker det som, fordi de er en litt eldre modell også. Så vi så jo på noen som var rimeligere enn den vi kjøpte også. Du kan jo faktisk få en Tesla Model S til en god penge, liksom. Nei, det var jo en del billigere. Men det er som sagt mye eldre modeller, så da er det jo en avveining. Og det med free charging, det er ikke så ofte vi kommer til å kjøre sånn at vi må supercharge den. Nei. Og de kronene det koster å supercharge den, det er liksom ikke avgjørende for hele greia. Kan du gi enda mye om noen elbiltips nå? Siden du har sittet og researcht dette her nå. Og så trenger jeg elbiltips, men du må kanskje kjøre litt lenger først. Må ha 23 mil i 35 minus med 400 startstopp, stort sett 30-60 km i timen. Finns det igjen nå? Aner ikke. Det blir spennende å se. Nå skal vi jo lade den fullt før vi kjører til Kristiansand, og da får vi jo teste i hvert fall i sånn... ikke i minusgrader, men i vanlig vær. Hvor langt batterirekke på den type kjøring. Mm. Han viser jo antall kilometer i displayet, men jeg aner ikke hvor pålitelig det er. Liksom. Så vi får se. Inner Space, sier Tone. Kom inn i kjøringen igjen på en sidevei med en liten trafikk først. Så gradvis når du blir litt tryggere, gi deg selv litt og litt større utfordringer. Ikke begynn på E6 eller E18, liksom. Og det er absolutt en god ting. Og det er jeg jo klar over, men det som er litt tricky er at ja, i utgangspunktet så er det lurt, fordi at der er det mindre trafikk, og der har du på en måte litt mer rom til å på en måte drite deg ut, holdt opp seg. Men det som er, altså E6 og E18, altså kjører du landevei liksom, så er jo det kjempeenkelt, for det er jo basically bare å følge de andre bilene, du kjører rett frem, du bare følger veien. Det er faktisk sånn sett litt sånn teknisk vanskeligere å kjøre på småveier rundt omkring, fordi da må du passe på rare skilt og andre
trafikkregler, og du må kanskje kjøre sakte, for eksempel, jo ofte vanskeligere enn å kjøre fort, fordi du må liksom manøvrere bilen helt annerledes når du kjører sakte enn når du kjører fort. Hvis du kjører sakte, så merker du, så må du på en måte gjøre alle bevegelsene som gjør overdrevet. Altså, du skjønner hva jeg mener? Mm. Og jeg merket det spesielt når vi skulle rygge, når jeg skulle ryggeparkere en bil. Altså, hvor mye den bilen tok når den rygget. Altså, jeg følte jeg bare så, ok, jeg kan nesten ikke touche den gasspedalen, uten at den bilen liksom bare flyr bakover. Det var dritekkelt. Og det liksom alle mulige, altså hvis du skal svinge når du kjører nesten sakte, altså når du kjører nesten stille eller veldig sakte, så må du liksom svinge så veldig, og du må ha store sving. Og det på en måte, så det så immer sånn, det nesten litt sånn, ok, hva lettest, hva vanskeligst? Det nesten ikke noe sånn, det på en måte vanskelig og lett, uansett om du kjører små veier, eller om du kjører E18 på en måte. Der det andre utfordringer igjen, men det jo veldig lett å kjøre E18 på en måte. Det litt sånn, ja, men det mye skummelt. Jeg vet ikke egentlig hva jeg synes skummelest. Ja, det mye skummelt på motorvei, synes jeg, for at du må være så på vakt hele tiden. Når det to og tre felt, så må du hele tiden drive og bytte felt, for det kommer alltid en eller annen treg bil. Men det synes ikke jeg er noe stress. Jeg synes egentlig ikke det er noe stress det der med å... Men det så fort gjort, du så jo når vi kjørte sist, så er det alltid en eller annen idiot som bare plutselig fordi du skal svinge ut rett foran deg. Du må liksom være på hogget hele tiden. Jo, det er greit nok selvfølgelig. Men det jeg synes er vanskeligst med å kjøre bil, det er å faktisk føle at jeg har en slags kontroll på hvordan bilen fungerer teknisk. Eller hvordan, at jeg kjenner liksom hvordan bilen beveger seg, hvordan jeg manøvrerer bilen, hvordan jeg liksom kjenner at den funker. Da. Altså, hvis jeg først, altså, for meg er det ganske enkelt å være oppmerksom. Jeg er ganske god på å følge med hva som skjer rundt meg. Og sånn. Og så akkurat det føler jeg ikke at er noe sånn kjempeskummelt. Jeg synes det er mer det der at jeg føler at jeg sitter i en maskin jeg ikke har ordentlig kontroll på. Jeg synes det er det som er ekkelt. Da. Ja. Men det er jo bare en øvingssak. Du må jo bare, altså, jeg må bare kjøre i den og bli kjent med den og øve på det, liksom. Ja, du må det merker til og med jeg. Jeg har jo kjørt mye mer enn deg, men jeg har jo kjørt lite de siste årene. Så jeg merker jo det nå, at jeg er jo mye mer stresset enn det jeg er normalt, og merker at jeg gjør sånne feil, sånn, å shit, der glemte jeg å ta hensyn til et eller annet. Det er sånn, jeg må huske det, jeg må liksom være oppmerksom på det. I en rundkjøring, så sånn, shit, der glemte jeg at ja, sånn og sånn kan skje. Altså. Du må liksom få de der inn igjen i automatikken i hjernen. Mm. Eivind spør, hvorfor ville Henrik Vogt stille i din podcast? Og har du hatt noe mer kontakt med han etter episode 221? Synes det var en veldig god podcast. Kult at han stilte opp. Det ble i hvert fall ampert. Han ringte meg. Jeg hadde jo i episode... et eller annet. I slutten av juli eller hva tid det var, så snakket jeg jo litt om recovery i Norge. Og kritiserte deg i en podcast-episode, og så hadde han tydeligvis hørt den, for han så sikkert at den ble delt på Twitter, og så han vel at det ble nevnt recovery i Norge, og så tenkte han, dette må han høre. Så likte han vel ikke det han hørte, så ringte han meg på mobil, plutselig en dag, og så han hadde hørt podcasten, og så begynte vi å diskutere litt på telefonen, og så jeg tror det var han egentlig som hintet om at han kanskje han kunne være gjest, og så kunne han få lov å svare for seg. Så sa jeg at ja, det kan vi godt gjøre. Så skjedde det. Jeg har hatt noe mer kontakt med han etter denne episoden. Ja, jeg må jo si at det er kanskje tilfeldig, det er et dårlig datagrunnlag, men det er kun to personer som noensinne har drevet og og alt det jeg har kjørt i etterkant driver mast for meg, og det er Live Landmark bak Lightning Process, og det er Henrik Vogt bak Recovery Norge. Live Landmark drev og ringte meg stadig vekk før i tiden. Til slutt måtte jeg bare slutte å ta telefonen, for hun ringte og ble pratet i både to og tre timer. Liksom. Og Henrik Vogt begynte å sende sms'er etter han hørte episoden jeg hadde etter den, episode 222, er det vel. Da jeg snakket litt om mine tanker om intervjuet. Og da var han misfornøyd med noe jeg sa der, og så begynte han å sende meg sms'er og påstod jeg hadde sagt ting som var feil og sånn. Og prøvde jeg å svare han litt, og så skjønte jeg aldri helt greier. Det er en sånn merkelig debatt der en
han hengte seg opp I noe som så bagatellmessig uten I det hele tatt ville diskutere det som egentlig poenget. Så det en litt sånn merkelig greie. Men nå skal jeg jo ha en annen gjest neste uke, som vel står litt på en motsatt side av han. En som jobber med forskning på ME og mer sånn biologiske markører og sånne ting. Og han jo veldig uenig I den ideen om at dette bare liksom en stressrespons eller psykologisk, eller han mener jo at dette definitivt biologisk. I hvert fall en del av det selvfølgelig det vel en kombinasjon, men at det finnes en eller annen forskjell som gjør at noen veldig syke. Så vi får se. Jeg har jo spurt flere folk også, både fra helsemyndighetene og fra andre som jobber med ME, for å se om noen av dem vil stille opp. Jeg har ikke fått svar fra noen av de andre enda, så vi får se. Men det bra at du likte episoden. Jeg tror det mange som likte den, men jeg fikk jo også en melding på Facebook fra en gammel skeptiker bekjent som lege. Og hun skrev en sånn ufordragelig kommentar, og det sånn jeg aldri skjønner med sånne folk. Jeg mener, hvis jeg hadde hørt en podcast og ikke likte den, så hadde de falt meg inn og gjeng inn og skrevet at dette var helt håpløst. Og... Du lagde nå var skikkelig dritt. Ja. Så hvem som gjør det? Og det sånn, hva skal jeg svare på det? Ja, hun syntes det var skikkelig ræva. Hun sa, hvis dette hadde vært et intervju, så hadde jeg strøget til eksamen. Hvis det var en vanlig prat, så lurte hun virkelig på hvordan jeg pratet til vanlig. Hæ? Dette var bare... Hun kjente både meg og Henrik, og hun syntes begge to gjorde en dårlig figur. Og bare satt og snakket I munnen på hverandre, og misforstod hverandre hele tiden. Og det var, var bare, hun lærte ingenting av den episoden, det var bare kaos. Okay. Og det litt sånn, det jeg jo ikke enig I. Jeg synes jo... Nei, da tror jeg ikke hun skjønner utgangspunktet for debatten. Da tror jeg ikke hun klarer å forstå hva jeg prøver å nå inn til. Hva for noen kritiske spørsmål jeg faktisk prøver å få avklart. Mm. Så det litt sånn, jeg kan ikke svare på det. For hva, hvis ikke hun skjønte noen ting av det, så... Ja, ja. Men jeg skjønner fortsatt ikke at det noe vits I å skrive en sånn... Nei, det skjønner jeg ikke. Ufin, mer eller mindre kommentar. Det ikke noe konstruktivt med det heller. Det liksom bare sånn, dette her var bare dårlig. Det sånn, ja, men ok, hva vits med å si det, liksom? Langt etter, som vanlig. Ja. Geir spør, hvorfor kjøper du ikke huset til eksen din, Gunnar? Ja, vi kunne gjort det. Det hadde jo vært litt gøy. Vi tullet jo med det også. Ja. At liksom, haha, hvor gøy hadde det ikke vært om vi liksom bare tok over dette huset, og så... Nei, det hadde jo vært helt, altså for først så hadde jeg følt meg veldig ukomfortabel med. Og ikke det er fordi... Ja, det var noe kleint med det, altså. Det ikke fordi at jeg ikke liker eksen eller noe, for jeg synes hun veldig søt og hyggelig, men det liksom bare det hadde blitt litt på weird, altså. Men utenom det, så det jo bare det at det huset matcher ikke liksom alt det vi ser etter. Det jo egentlig bare det. Hadde det huset vært... Ja, hva tenker du om det egentlig? Hvis det huset hadde vært perfekt, på en måte. Hvis det huset hadde vært akkurat noe sånt som vi så etter. Hadde du da vurdert at vi skulle kjøpe det huset? Nei, jeg vet ikke. Det hadde bare føltes rart. Bare fordi at da hadde datteren min plutselig... Liksom, når hun skal på besøk til meg, så kom hun basically hjem der hun levde stor del av sitt liv. Det blir liksom sånn... Ja, det er rart. Det en eller annen sånn konflikt I skallen min. Så. Ja, det litt rart. Men ja, heldigvis ikke det noe issue. Vi har liksom ikke lyst Nei. På det huset. Det liksom ikke det riktige huset for oss. Nei, det som trekker mest ned for min del med det huset jo bare det svømmebassenget. At jeg ikke har lyst til å måtte vedlikeholde det. Ja. Det jo dritfint det, herregud. Vi var jo der I sommer når det var kanonvær I slutten av juni. Og satt ut forbi der og drakk kaffe med henne. Og det var jo så idyllisk. Ja, det kjempefint. Men samtidig så jeg har ikke lyst til å ha... Jeg vet at jeg hadde ikke brukt et sånt basseng mye. Det sånn som kult å ha, men ja, det jo ikke ofte jeg hadde giddet å brukt et badebasseng. Nei. Så. Pierre spør hvilken modell det. Det en 75D 2018-modell. Men den vel... Akkurat for gammel til å ha den siste oppgraderingen som kom I mars eller sånn 2018. Den jo første gang registrert I desember 2017. Så det vel en tidlig 2018-modell, rett før de oppgraderte den siste gang. Så. Mm.
Erik spør, skal dere på skeive sørlandsdager i helgen? Er det det vi skal? Trodde vi skulle på visning, ja. Ja, mye Pride-flagg når vi var der forrige helg. Ja, det var det. Da hang der jo Pride-flagg overalt. Ja, vi stusset litt på det da vi var der, for det ble litt sånn, her, det er jo august som er Pride-month i Kristiansand, eller hva skjer her liksom? Ok, ja, men hvis de har noe sånn, ja, ok, kanskje det var derfor. Kanskje vi skal kjøre i morgen heller? Over natten? Ja, hvorfor ikke? Nå har vi jo egen bil, nå kan vi jo gjøre det hvis vi vil, nå kan vi kjøre når vi vil. Ja, for i utgangspunktet så er jo planen å kjøre på søndag, gå på visning, altså ta en pause og spise litt, og så basically bare kjøre tilbake igjen, så blir det mye kjøring på en dag. Så. Men vi har jo friheten til å gjøre hva vi vil. Vi kan kjøre på søndag og kjøre hjem på mandag, eller kjøre i morgen og kjøre hjem på søndag. Så. Og planlegge det litt. Eller så kan vi faktisk sove i bilen. Ja, den er jo camping mode, så... Den er stor nok til at det går an å kjøre. Hvis du slår ned baksetene, så er det jo faktisk stor nok til at det er plass til. Du kan kjøpe en egen madrass med tilpasset. Ja, det er ganske drøyt. Det er gøy da. Johan sier han en 2020 Model S selv, superbil, og så har han bilder av bilen i. Profilbildet sitt. Så. Ja, det er bra. Ja, en dag, når jeg blir rik, så skal vi kjøpe bak en nyere modell. Ja. Rumor så er det rart når folk klager på rekkevidden til disse elbilene. Det er jo åpenbart at dette vil forbedres hele tiden. Bilene blir bedre, pluss flere ladestasjoner. Jeg skjønner heller ikke det problemet med rekkevidden, altså det synes jeg er veldig merkelig. Mm. Selvfølgelig er det jo kortere rekkevidde enn bensinbil. Men jeg ser igjen, var det ikke i dag, det var en eller annen idiot som hadde skrevet en eller annen kronikk i Nettavisen der han kritiserte de artisterne som hadde gått ut og sagt de måtte stemme MDG, Rødt, SV eller Venstre, fordi det var så viktig nå på grunn av klima. Og så kom han med en lang rant når han skulle argumentere, ikke fordi han ikke tok klimaendringer på alvor, men fordi han mente at det var så kort sagt, kort tenkt og alt mulig sånn. Men det er klart jo han også å si det, eller skrive det som jeg aldri helt skjønner. Det var liksom det at ja, du kan ha elbil hvis du bor innenfor Ring 3 i Oslo, men utenfor det så er det jo basically umulig å ha elbil. Det er sånn, hæ? Hvor mange er det som kjører 30 mil om dagen, eller 30 mil en vei om dagen, og har problemer med at det ikke er nok batteri? Jeg vil jo tro at 95% av de som har bil trenger ikke mer enn et par mil om dagen maks, og så lader du på natten. Ja, men jeg tror nok at det var veldig manges oppfatning sånn da elbilen begynte å komme på markedet, på en måte. Da de første typene kom, og det var ikke så mye ladere overalt, og det var ikke den kjempegode rekkevidden, og sånt, eller folk bare var så opptatt av den rekkevidden. Men det er jo... Sånn som stadig forbedrer seg. De blir jo bedre og bedre for lengre og lengre rekkevidde, og det blir flere og flere lader rundt omkring. Så det, på en måte, det blir jo bare enklere og enklere å ha elbil, uansett hvor du bor i landet. Mm. Men jeg tenker jo at det er jo ikke sånn at du kan kjøre evig på en bensinbil heller. Ja, ok, så er rekkevidden sikkert lenger før du må tanke på en bil. Men igjen, så er det billigere å stoppe og lade enn å stoppe og tanke. Selv at du kanskje må lade i teorien litt oftere enn det du må tanke. Med mindre du bare faktisk lader når du står hjemme, sånn som de fleste gjør, så vil det liksom basically aldri være noe issue. Jeg vil jo tro bortsett for de få gangene vi liksom skal på en litt lengre tur, som kanskje er en eller to ganger i morgen. Ja, så lader du folk når de står hjemme, ikke sant? Ja. Når du står hjemme, når du ikke bruker bilen, så lader du den. Og trenger du jo basically ikke å lade den hele tiden når du kjører rundt. Så det er jo på en måte, ja, det er jo med det også. Rumor sier, har ikke dere nylig vært på bilferie rundt i Norge? Jeg synes det er rart å snakke om rustene dere er bak rattet. Nei, det... For meg er det som sykling, du kommer raskt tilbake. Det er jeg som er rustene bak rattet, ikke Gunnar egentlig. Nei, Tone kjørte ikke på bilferien. Jo, ja, jeg kjørte litt. Det var da jeg kjørte, da vi var på Tomstad. Jo, men det var liksom 10 minutter, det var ikke akkurat. Ja, det var ikke mye liksom. På en grusvei, så det blir ikke helt sammenlignbart. Men det er jo jeg som er røsten, ikke du. Du kjører jo bra, og du har jo ikke den samme, altså... Ja, men jeg merker at jeg er litt røsten bare når... For sånn landeveiskjøring går helt fint for meg, og motorveien går greit, men det er mange jeg kommer med der det er litt mye sånn inn og ut, og
trafikklys og rundkjøring og sånn bykjøring, da merker jeg at jeg, for det har jeg aldri hatt mye erfaring med. Mm. Ja, men du takler det veldig fint. Det er jo aldri noe problem. Nei, det går jo greit, men jeg kjenner av og til det sånn, åh, shit, det var ikke helt med, liksom. Ja. Nei, men, jeg har jo... Jeg har jo aldri vært glad i å kjøre bil. Jeg har jo aldri likt å kjøre bil. Jeg har alltid hatt noia for å kjøre bil. Jeg hater å kjøre bil. Så det er jo klart at når du liksom, i utgangspunktet ikke har lyst til å kjøre bil, ikke har lyst til å ta lappen, så... Og når du da i tillegg ikke har kjørt bil på over 10 år, så er det ikke så rart man kanskje er litt rusten, for å si det sånn. Eivind sier, hei Gunnar, takk for mange fine videoer, har satt stor pris på flere av dem. Etter å ha hørt noen stikk mot religiøse fra deg, lurer jeg på følgende, er toleranse en dyd for deg? Og hva tenker du generelt om dydsetikk? Det var et dypt spørsmål på en fredag kveld. Du har ikke drukket. Nei. Du er helt edru, så du har ingen unnskyldning. Jeg synes toleranse er et interessant ord, for at for meg, det er to måter å definere det på. Det er litt som med respekt. At for meg så er jo ikke toleranse å bare ikke utfordre folk, eller ikke være uenig med folk. Eller. Jeg er jo veldig tilhenger av toleranse. Ja. Men for meg så handler jo toleranse om å ta folk på alvor, og faktisk... Hvis de har sterke meninger om et eller annet, så faktisk på en måte drøfter de meningene. Og noen vil jo oppleve det sikkert som intolerant. For meg så er det jo helt motsatt. Det er jo det jeg tenker på som toleranse. For det er jo ikke det at du sier at... Det hadde vært intolerant hvis jeg bare sa at nei, du er bare en idiot. Men det å faktisk adressere argumenter, altså bruke tid på å argumentere imot, det er jo for meg respekt, og det er jo toleranse. Så intoleranse er jo mer for meg å bare ikke ville gå inn i debatter, eller ikke ville sette deg inn i ting. Jeg føler jo at jeg virkelig prøver å sette meg inn i ting når jeg skal diskutere med noen. Mm. Så selv om jeg kan være uenig, og selv om jeg kan diskutere og argumentere, så mener jeg ikke at det er noe med manglende toleranse å gjøre tvert imot. Men ordet dyd er jo litt sånn, jeg vet ikke helt hva man legger i det. En dyd. Det er jo for så vidt det, hvis det er noe du på en måte ser på som en god egenskap, eller en god... En dyd, kanskje rart å bruke, vet ikke. Så jeg er litt usikker på hva som menes med dydsetikk. Jeg vet ikke helt definisjonen av det. Så det svarer jeg ikke på. Eivind sier det virker veldig som folk drar ut etter å sette deg fast, heller enn å snakke saklig, uten hell, vil jeg si. Ja, mitt mål var jo ikke å... Jeg prøvde jo å diskutere så åpent jeg kunne, og ha to roller. Det ene var at jeg ville la han få lov å si så mye som mulig, at han skulle få lov å si hva han mente, sånn at ikke det blir en sånn i utgangspunkt i diskusjon om basert på stråmenn. Derfor startet jo hele praten med å liksom få han til å definere lightning process, få han til å definere hva han mente med ME, alle de tingene, sånn at han liksom kunne legge det klart, så ikke jeg begynte å diskutere imot noe som han egentlig ikke mente. Og så tenker jeg på meg hatten selvfølgelig litt som djevelens advokat, at jeg jo da ønsker å utfordre han på ting som jeg har sett andre plasser, at folk har vært kritiske til. At da ønsker jeg at jeg skal være et verktøy holdt på seg for å kunne stille han de spørsmålene, og så skal han kunne svare på det. Jeg representerer jo på mange måter mye av publikummet som hører på. Og det kommer jeg jo til å gjøre når jeg skal diskutere med motparten også. Da vil jeg på en måte ta på meg den andre hatten, og jeg vil stille kritiske spørsmål med det standpunktet de har. For jeg er jo ikke sikker på hvem som har rett. Jeg føler jo sannheten, jeg skal ikke si han ligger midt imellom, men at han... At det er litt rett på begge sider. Men det interessante er jo det allikevel, at det jeg opplever er jo at de som Henrik Vogt
ikke er så glad i, liksom det han kaller for så ME-aktivisterne. For meg så har jo alle de som jeg har sett skrive på nettet, eller skrive blogg, eller har mailet meg og sånn, har jo vært utrolig mye mer etterrettelige når det gjelder vitenskap og forskning. De viser jo, de sender meg jo lenke til studie etter studie. Og ja, jeg kan være kritisk til studiene, jeg synes, som jeg har sagt i podcastene, jeg ikke så veldig høy tillit til enkelte sånne studier. Men de prøver i hvert fall å forholde seg til evidens. Og nesten alle har skrevet til meg at de er helt enige at forskningen ikke er god nok og sånne ting, og at dette her er komplisert, og de er veldig mye mer nyanserte. Mens på Lightning Process sier, enten det er Live Landmark eller Henrik Fugt, så er det bare helt sånn kategorisk. Der er bare alt av forskning som ikke støtter opp om Lightning Process, er bare tull. Og hvis det finnes noe som er positivt der, så skyldes det aktivisme og drapstrusler. Det er liksom ingen evne til å se at her er det faktisk en sannhet som finnes litt lenger vekk fra deres ståsted enn det de selv tror. Så det er fascinerende skue å se hvordan Henrik Fugt er så opptatt av liksom å være kritisk og evidens. Men han hadde jo absolutt null av evidens å legge frem. Og samtidig så avfeier han alt som ikke passer hans syn. Mens da disse ME-aktivisterne, de er jo mye mer opptatt av å se på forskning og faktisk prøve å finne gode svar og finne en løsning på dette. Så det er ganske annerledes enn det bildet jeg føler han maler. Lasker Tore sier jeg er ekstremt imponert over deg i podcasten med Fugt, uavhengig av tema, for en uspiselig måte han har å debattere på. Han var på listehøgnivå. All ære til deg. Ja, jeg er ikke så fornøyd med meg selv. Jeg synes jo selvfølgelig ettertid at shit, den ting jeg skulle ha visst, eller bare bedre forberedt på, eller ting jeg ikke fikk sagt, eller svar jeg burde gitt, eller ting. Sånn er det jo alltid. Men det ble i hvert fall temperatur. Erik sier du bør invitere Pernille Nylén. Kritikken hennes skjønte ingenting av. Ja, det var jo Pernille Nylén som kritiserte meg i den kommentaren. Men hun er jo... Hun er jo... Det er liksom enkelte personer jeg ikke forstår. Hun er vel en av deg. Jeg har diskutert med henne tidligere om disse... Jeg mener, hun er jo lege og skeptiker. Men hun er jo bare ekstremt kritisk til disse smittevernstiltakene og lockdown og sånne ting. Vi hadde jo en diskusjon tilbake i januar og februar, like etter at Oslo stengte ned igjen. Da hun og noen andre var helt imot dette og mente det var helt idiotisk. Og det var, covid var ikke så farlig. Og det var før vi hadde begynt å vaksinere skikkelig. Så hadde vi noen debatter i kommentarfeltet hennes der. Og da ble jeg litt sånn overrasket og sånn shit. Sjokkert over holdningen. Så jeg tror ikke jeg helt skjønner hun. Og da vet jeg ikke om det er så mye grunnlag for å ha en diskusjon. Rumors synes tydeligvis at du gjorde en veldig så dårlig fremtreding. Det var jo hyggelig. Fremtredelse. Ja. Rumor er veldig flink til å kritisere andre da, må vi vite. Hva sa du? Jeg synes han er veldig flink til å kritisere andre. Kanskje, bare litt... edgy i kjeften. Hvem? Rumor? Nei. Men jeg må jo si at jeg ble litt sjokkert da jeg hørte denne episoden med Henrik Fugt. Jeg hadde jo ikke noe forhold til Henrik Fugt i det hele tatt. Og jeg synes jo bare at det ble veldig ubehagelig å høre på til tider, fordi at han føltes veldig desperat. Og veldig at han hele tiden satt seg i forsvar og snakket på en sånn måte at han rett og slett snakket over deg, og han snakket i munnen på deg. Og det ble ganske motbydelig til tider, må jeg si. Nå er ikke jeg helt, altså selvfølgelig, jeg er ikke noe, jeg er litt biast mot deg selvfølgelig, men likevel så kan jeg se på det her med forholdsvis nøytrale øyne, bare ut fra en episode i en podcast og en debatt om et eller annet, så følte jeg at det her var det på en måte, det snakket forbi hverandre, og han var ikke villig til å egentlig høre på det du sa, for han var bare ute etter å
komme med sitt poeng hele tiden. Og det, så, for meg var det sånn det hørtes ut som, at han på en måte ikke var open-minded I det hele tatt for å liksom faktisk være litt kritisk til det han selv har lest og hørt og sånn. Og at det ble rett og slett ganske... Jeg synes det var ganske ubehagelig å høre på til tider. Jeg fikk et veldig dårlig inntrykk av hans kunnskap rundt det hele. Og selv om han sikkert egentlig kjempeflink og dyktig lege for alt jeg vet, jeg aner ikke. Men jeg synes det hørtes... Det var en annen lege som jeg ikke kjenner til I det hele tatt, som plutselig dukket opp på Twitter med en lang tirade. Og han var, tror jeg var litt irritert. Han var jo bare uenig med Henrik Vogt, men han var litt irritert på at ikke jeg hadde nok medisinsk kunnskap til å arrestere Henrik Vogt. Jo, men det det igjen jeg reagerte på veldig, veldig på, at det var hele tiden den der... At han også var veldig opptatt av at han hadde så mye kunnskap om medisin. Ja, det var veldig nedlatende. Det var en veldig sånn nedlatende, litt sånn arrogant holdning på han, som jeg synes at var veldig ufin. At han hadde, at det var rett og slett litt sånn ovenfra ned, men jeg lege og har veldig mye kunnskap om enkelte ting som ikke du vet noen ting om, type holdning. Ja, det var mye hersketeknikker. Det synes jeg ikke noe om. I det hele tatt, fra noen I en debatt, synes jeg det en veldig uting, og det fremstår bare som veldig nedlatende, og det synes jeg ikke noe om, I det hele tatt. Men problemet med den diskusjonen som jeg tror gjorde at mange synes det var frustrerende, var at han har møtt en del kritikk før, åpenbart, og så tror jeg han mange ganger trodde at mine spørsmål var noe annet enn det de var. Ja. Sånn synes jeg bare nevnte ordet homeopati, så gikk han en gang inn I et forsvar rundt homeopati, som ikke var poenget mitt. Han skjønte ikke at det jeg prøvde å spørre om var noe helt annet. Men fordi han hørte det ordet, så satt jo han I gang en lang tirade, som jeg da prøvde å avbryte flere ganger for å si at det ikke det som poenget mitt. Ja. Hør nå etter hva jeg prøver å si. Og det var så frustrerende, for han hadde liksom bare øvd inn, han sa, hvis han hørte det, så kom den tiraden. Han skjønte ikke at jeg hadde noen poenger som han ikke hadde tenkt på, som jeg ønsket å svare på. Nei, og det fikk jeg jo aldri svare på, for han aldri skjønte det. Nei, og da ble det jo på en måte litt det som det fremstod som da, var det at han på en måte var litt desperat, at han gikk I veldig forsvar, og at han gikk I de samme sporene hele tiden, for han var egentlig ikke åpen for å høre, for å egentlig lytte hva det var du prøvde å si. Og jeg tror han misforstod deg veldig mye. Jeg tror jeg satt og hørte på den som en sånn tredje person, og så mener jeg selv da, at jeg kanskje forstod hva du prøvde å si, men at han ikke forstod hva du prøvde å si. Men flere ganger så skjønte jeg også litt hvor han kom fra. Hva slags poeng det var han prøvde å komme frem med, men som kanskje ikke landet riktig hos deg. Ja, men det som irriterte meg, for jeg skjønte jo alle tingene han sa, skjønte jo jeg. For jeg har jo hørt alt det 1000 ganger før, det var ingenting av det som var nytt for meg. Mm. Og derfor var det så frustrerende når det var det han skulle liksom bruke så mye energi på å forklare meg. For sånn, dette skjønner jeg jo. Mm. Dette jo helt åpenbart. Mm. Men det jeg spurte jo om, det var helt annet. Men det fikk jeg aldri svar på, for han var bare opptatt av å svare på det som han trodde jeg spurte om. Fordi han hørte den type kritikk før, og så begynner han å henge seg opp I det. Ja. Og det gjorde det veldig... For da ble han jo nedlatende, liksom, når jeg prøvde å få han over på det jeg ville spørre om, så begynte han med, ja, men skjønner du hva jeg sier? Ja, og så begynte det synes jeg en uting. Jeg synes det veldig uting at man skal begynne å, at det blir en sånn forsvar, og at det blir litt sånn, det fremstod som litt arrogant. Jeg synes det litt synd, fordi jeg synes at det kunne I utgangspunktet blitt en veldig interessant debatt, interessant diskusjon om på en måte, om hans... ståsted, hva han mener, hvorfor han mener det han mener, og du som da litt mer sånn, du vet ikke helt hvilken side du står på, men du kan stille litt kritiske spørsmål og sånn. Men jeg oppfattet det sånn at han allerede var litt I forsvar da han kom, at han på en måte var der for å forsvare sitt ståsted, og da tror jeg det på en måte kom litt skjevt ut med han, for at da jeg tenker at det hadde vært så mye mer interessant hvis det hadde blitt et sånt rom hvor han var litt mer åpen for selvkritikk eller for å se på nye muligheter eller for å på en måte skjønne. Jeg føler liksom at han, det her bare hvordan jeg oppfattet det, men for meg så oppfattet han som veldig sånn, han var der for å bevise poenget sitt og ikke noe annet. Og da ble det litt ubehagelig. Ja, han var veldig forsvarsmodig allerede før han begynte, for jeg startet jo bare med å stille han noen spørsmål, og kom jo ikke med noen argumenter eller kritikk.
Og allerede før jeg hadde begynt med mine første kritiske spørsmål, som var liksom sånn 20-30 minutter ut i podcasten, så kom jo han med en gang, ganske tidlig, så begynte han med, og det er det, Gunnar, jeg savner for deg, at du, kan, at du, du som liksom skal være så kritisk, og skal være så opptatt av liksom kildekritikk og sånn, at du burde gjøre sånn. Så han liksom ja, kom med en sånn var, greie mot meg. Det blir liksom personlig. Han tydeligvis var irritert på, du... på meg, fordi at jeg hadde noen meninger allerede før jeg hadde stilt noen spørsmål til han. Ja. Og det var sånn, ok. Han hadde tydeligvis noen meninger eller et eller annet tanke som han kom inn der med, da, som han hadde ja. Oppfattet, som han brukte. Og det jeg følte det gikk litt... Ja. Tilbake til bil. Ole Petter sier jeg har lyst på elbil, men ingen lademuligheter i borettslaget enda. Vil det være for upraktisk å bare bruke offentlige ladestasjoner? Kjøre 3-ish mil per dag. Men har du ladestasjon på jobben da? Kanskje men jeg vet det er mange... Jeg tror det er en del som ikke lader hjemme i det hele tatt. For at hvis du kjører relativt lite, sånn 3 mil om dagen, så trenger du ikke lade så veldig ofte. Nei, det kan jeg det. Da lader du kanskje... en gang i uke, eller en gang annen hver uke. Mm. Og da... det går jo relativt kjapt hvis du er en hurtiglader, så trenger du egentlig bare stå en eller annen plass på en eller annen sånn offentlig lading. En gang i uke eller noe sånt og lader, det tenker jeg må være overkommelig. Men det kommer jo selvfølgelig an på hvor langt da går det. Mm. Alex spør hvor lang tid tar det å lade underveis da kontra fylle en tank med drivstoff. Har ikke elbil selv som bare lurer. Nei, det er klart. Altså, det å lade, det kommer selvfølgelig helt an på hvor lite mye strøm du har igjen på det batteriet. Da. Men det er klart, det å fysisk tanke en bil tar jo ikke lang tid. Det er jo bare, væsken skal bare inn i tanken og fylle opp den, og så er du klar og kan kjøre. Så det er klart at ladingen tar jo litt lengre tid. Hvis du har en ganske tom tank, alt er på å si tomt batteri, og skal lade det opp til 80%, liksom, så kommer det an på laderen du er på. Sånn. Men det er klart det tar lengre tid enn å tanke en bil. Det gjør det jo. Men til en gjeld, det er billigere. Så... Men det er mye billigere. Nei, ikke mye lader enda, som jeg vet jo ikke, men det er ikke lest. Jo, men det vet vi jo. Det er jo priser, du kan se ganske konkret. Ja, ikke priser, men tida. Og ja, tiden. Ja, unnskyld, ja. Men det skal vel ta 45 minutter til en time å lade den helt fullt, tror jeg, på en sånn hurtiglader. Ja, på hurtiglader så har jeg inntrykk at det går ganske fort, for det kommer an på. Men det tror jeg er til 100%. Du trenger jo ikke, du skal jo helst ikke det, du trenger jo ikke det som regel. Nei, og det er jo, ja. Mm. Så jeg tror de fleste langturer, så trenger du jo bare stoppe en gang, og så gå inn og kjøpe en kaffe og lade en halvtime, og så har du jo ladet opp ganske mye batteri igjen til å kjøre ganske langt. Mm. Men time will show. Ja, det er jo det vi har tenkt på også. At, det finner vi på søndag. Ja, at vi belager oss på å ta et stopp på veien fra Oslo til Kristiansand. Det gjør vi jo uansett. Vi pleier jo alltid å stoppe i hvert fall et sted for å bare ta en pause og ta en kaffe. Og hvis vi har med oss Kyla, så er det hyggelig å bare ta ut henne på en plen så hun får strukket litt på seg hun også. Og det gjør vi det et sted på veien hvor det er en lader, eventuelt en hurtiglader. Så er jo det perfekt, for da tar vi den pausen vi pleier å gjøre, setter ned og tar en kaffe eller en is eller noe annet, og så er bilen ladet tilstrekkelig, så det holder lenge innen vi er ferdig med den pausen. Det passer meg egentlig ganske fint. Thomas sier du må kjøpe deg Tesla med full autopilot, da kjører bilen i mesteparten av veien der det er motorvei. Ja, da er ikke den enhanced autopilot, eller hva det heter. Hva heter det på norsk? Det er så mange nivåer. Men det er vel det nest høyeste nivået. Det er ikke den der fulle autopiloten, for den... du kan få den på... Jeg tror du kan få den på de gamle Model S'ene, men da må du oppgradere den datamaskinen som koster 20 000 eller sånn. Men da er det jo full autopilot. Og det er jeg litt usikker på om jeg ville brukt. Jeg synes jo den der som jeg, nå har jeg en sånn med Sentry Mode, som beskytter bilen, eller filmer det som skjer hvis noen er borte i bilen, når den står parkert. Jeg er sammen, sånn at du kan få den til å kjøre til deg. Det har jeg aldri prøvd. Det kommer sikkert aldri til å tørre å prøve.
hvis han står parkert en plass, så du kan bare trykke, og så kjører bilen automatisk ut bort til deg. Litt usikker på hvordan det er med parkering, om det er en sånn autoparkering, det har jeg ikke helt fått med meg. Men så er han jo dette med cruise control, og liksom styre og hjelpe deg med å skifte fil og alt mulig sånn. Og det er egentlig nok for meg. Jeg synes det er skummelt nok når han begynner å gjøre sånne ting. Men det kan jo være når jeg blir vant med han at jeg en eller annen dag, hvis jeg har råd til det, finner ut at vi skal oppgradere han til full autopilot. Eivind sier gode intensjoner er bra og utrolig viktig for helsepersonell. Ja, det var noe som Rumor skrev tidligere. Men Gunnar stilte spørsmål som alt helsepersonell burde stille seg selv når det kommer til nye behandlingsmetoder. Ja, jeg er jo fortsatt veldig sjokkert over at de er så opptatt av denne her erfaringsbaserte kompetansen, heller enn å se på hard evidens. Johan sier, på langtur orker jeg uansett ikke kjøre mer enn 3-4 timer i et strekk, og da kan vi jo like godt kombinere pausen med lading. Jeg har aldri tenkt noe over rekkevidde de 5 årene vi har brukt elbil. Mm-hmm. Nei, jeg klarer heller ikke mer. Ja, det var jo litt det vi var inne på også. Vi tar jo som regel en pause liksom, når det er 4 timer kjøring. Når jeg kjører til Kristiansand, som er cirka rett under 4 timer, så pleier jeg å ha i hvert fall 2 stopp. Mm. Der jeg kjører meg en kaffe, gjør meg ut og strekker litt på beinene. Og da kan jeg jo like godt lade. Jeg vet du, Rumor, han kan coache deg i debattering, og det er ikke måte på. Han kan alt. Ja, Thomas, vi har kjøpt oss Tesla. Vi har kjøpt oss en Tesla Model S. En 2018-modell. Jørgen og andre spør hva denne diskusjonen er. Jo, det er i podcasten min som heter Tom Prat. Har du ikke hørt på podcasten til Gunnar Folkens? Skuffende. Men du finner den både på Spotify eller i alle podcast-apper. Det er bare å gå inn i podcast-appen eller på Spotify og søk på Tom Prat med Gunnar Kjomli. Men du finner det vel hvis du bare skriver Tom Prat. Så står det i titlen Gjest Henrik Vogt. Det er episode 221. Den er ganske ny. Ja, så den ligger jo langt opp på lista. 3-4 episoder. Nei, 2-3 episoder siden, så det er ikke gammelt. Mm. Ja, det var en diskusjon, kan man jo trygt si i hvert fall. Åja, ok. Det er vist noen sånne som kanskje ikke kan du gjøre noe med det herfra. Nei, det er det som er litt kjipt. Får du blokka? Nei. Jeg kan gjøre det, men jeg får ikke... Nei, det er vel ikke så farlig. Det var vel ikke kanskje noe mer enn det, eller? Så lenge det ikke er flustet. Bare sjekke fort i tilfelle. Hvis de begynner å spamme, så er det litt kjedelig. Ja, jeg vil helst ikke ha masse spam og sånn. Så klart det. Nei, jeg får ikke gjort noe med det akkurat nå. Jeg satser bare at ikke de fortsetter. Kom Ivar også. God aften, Ivar. Jeg skal holde bare forbi litt kommentarer her.
Stavrum og spør Tone, hva synes du om at politikere som Trump og FRP-ere blir menneskeliggjort? Programmer som UXA og Trump mot verden og så videre. Hva jeg synes om at de blir menneskeliggjort? Altså, de er mennesker de også. Jeg er jo... Jeg har sett UXA, da, det har jeg. Men Trump og verden har jeg ikke sett. Eller er det en podcast? Nei. Er det ikke en podcast? Podcast. Jeg har hvert fall... Jeg har et program på TV. Sted, men jeg har ikke sett eller hørt. UXA, Thomas Helsersen har vi jo sett. Men selvfølgelig må vi jo... Det er jo en ting man alltid tenker på når det gjelder folk. Det er jo at folk er mennesker, uansett om de stemmer FRP eller Rødt, liksom. Det spiller ingen rolle. Men det jeg tvert imot har noe imot, er jo dette med at det er politikere, spesielt partiledere, er blitt kjendiser, og at de får lov til å være med på alt mulig som en kjendis, når de blir tatt med i sånne programmer, og når det blir en sånn, når en partileder blir en kjendis som folk skal like eller ikke like, det synes jeg er farlig for politikken. Fordi det synes jeg har ingenting med politikken å gjøre. Jeg synes at politikk, da burde menneskene være helt anonyme. Det er politikken som skal stå i høysetet, og det skal ikke ha en dritt å si hvem som leder eller ikke leder et parti, og hvem, hvordan de er, og hva de driver med, og synes, og hva de ville laget på firestjerners middag. Det er bare sånn, nei. Jeg synes det er en uting at det skal bli en sånn popularitetsgreie å være politiker. Det synes jeg er en forferdelig uting. Men nei, altså... Det var et veldig sånn... Jeg vet ikke om jeg kan svare på det spørsmålet. Hva jeg synes om det. Alle mennesker er mennesker. Alle mennesker har flere sider. Man må alltid skille person og sak. Det mener jeg uansett, på godt og vondt. Jeg tror det eneste måten å forstå folks... grusomme sider på er jo å menneskeliggjøre de. Det er jo litt det vi gjør i virkelig grusomme podcasten og sånn her, altså til og med seriemordere, hvis du bare ser på de som monster, sånn som Sylvie Listhaug, så kan du aldri forstå noen og løse et problem, for da bare skiller du de vekk som at det er ikke noe du kan relatere til. Ja, det med å skille mellom liksom oss og dem og det der. Du må jo forstå liksom, de som mennesker. Sånn. Ja. Men, så det, ja. Jeg vet ikke om jeg svarte riktig på det, men... Henrik Dahle sier her, dere har hørt Wolfgang V. Uncut med Jon Hustad, så den ble diskutert litt på kritiske tenkere. Hadde vært kult å høre deg snakke om utsagene hans kunder. Hmm. Hvem er Jon Hustad? Vet jeg hvem det er? Jeg vet ikke om du vet det. Det ringer ikke en bjeller for meg sånn umiddelbart. Han er vel omtrent en sånn norsk libertarian på mange måter. Jeg husker han sa en gang i et program om at han hadde ingenting imot flyktninger så lenge det lønte seg for Norge. Så alt målet egentlig er penger. Hvis det kan lønne seg for Norge, så får alle delta imot flyktninger. Hvis ikke, hvis det er liksom noe som koster dere penger, så er det ikke bra. Og det er jo en sånn holdning jeg ikke helt har så mye respekt for. Men jeg skrev jo en bloggpost om han for en tid tilbake, der han skrev om... Nå hadde han en kronikk eller et eller annet om sprøytemidler eller økologisk mat eller et eller annet. Der han bommet forferdelig. Så jeg måtte skrive en bloggpost og korrigere alle feilene hans. Så. Men jeg har ikke hørt denne episoden, nei. Jeg blir tipset om andre episoder av Wolfgang V. Jeg har hatt gjester George Gooding og sånn. Mm. Jeg har ikke orket å høre det, det er så langt. Det har bare kommet til å irritere meg. Men for å se. Om jeg får tid, jeg har ikke tid til så mye i det siste. Jeg liker den kommentaren til Endemion. Jeg er så konfliktsky, og det blir bare verre. At jeg til og med sliter med å høre andre diskutere, men kom meg gjennom episoden. Det er faen meg bra. Jeg mener, det er ikke... Det var en ganske heftig diskusjon, vil jeg påstå. Det ble ganske hett. Så hvis du klarte deg med det, kom deg gjennom det, Bjørn, så da kommer du deg vel gjennom det meste.
Det er mange som måtte høre den i flere etapper, har jeg sett på Twitter og sånt. Ja, men jeg blir jo forbannet når jeg sitter og hører på. Det blir jo helt, det blir jo så engasjert. At, jeg fikk jo lyst til å ha med den der legen, for det var det jeg prøvde å si i sted. Ja, jeg glemte å fullføre. Han legen på Twitter, han tog jo for seg så mange ting som Henrik Vogt sa, som var bare rett og slett feil. Okay. Og så var det litt frustrerende for han at ikke jeg kunne arrestere han på de tingene. Ja, sånn, ja. Skjønner. Han skulle liksom hele tiden forklare meg ting og bruke eksempler for medisinen og ting som var liksom... Hvor han skille. Da som en annen lege kunne si at nei, det stemmer ikke, og det stemmer ikke. Han skulle liksom skille mellom hva som var biologisk og hva som ikke var liksom... Ja, okay. Bytte, så ga han meg en eksempel der på autoimmune sykdom og diabetes og sånn. Hjerteinfarkt ble brukt i en sammenheng. Og så sitter han her legen på Twitter og bare ratbrekker Henrik Vogt og sier at dette er jo fullstendig feil. Han sier det er jo omtrent det motsatte av det Henrik Vogt sa, liksom, egentlig som motstrider jo hans sine poenger, de eksemplene han brukte. Sånn. Så jeg hadde litt lyst til å prøve å få samlet det i en tråd eller et eller annet bare for å... Men da er det problemet med Twitter igjen da, at på Twitter er det jo klin umulig å finne en fucking sammenhengende tråd. Selv om det er en person som er svart, hvis du klikker på tweeten min, så ser du liksom 2-3 av svaren hans, og så bare stopper det. Og så oppdager du at du må klikke deg inn på en av de andre tweetene hans lenger oppe for å se hva han har svart, for han har svart på seg selv på forskjellige tweets. Og så du får ikke en sammenhengende tråd, du får liksom noe som forgreiner seg ut. Og hvorfor det skal være så umulig på Twitter å bare ha en eller annen funksjon, eller sånn. Nå vil jeg bare se alle svarene på denne tweeten. Under hverandre. Men jeg skjønner jo at det kan i teorien bli en uendelig lang kjede, for det vil jo alltid lenkes mot andre ting igjen. Men på en eller annen måte man jo klarer å... Og det er så frustrerende, for det er umulig å bare se alt han har skrevet en plass. Ja, det er jeg enig. Thomas sier at Sentry mode bruker mye strøm. Det gjør han jo. Jeg har han på akkurat nå, bare fordi at nå står han parkert her på en gjesteparkering. Men når vi er her ute forbi huset, når vi en dag får en bolig og skal parkere der, så kommer jeg ikke til å ha den på det vanlig. Forhåpentligvis. Det er jo det fine med Sentry Mode, at du kan jo krysse av at den ikke skal skru seg på når du er parkert hjemme, at den kun automatisk skru seg på hvis du parkerer andre plasser enn hjemme. What? Vinneren av Paradise Hotel er tiltalt for voldtekt mot et barn. Var det riktig at TV3 å sende den sesongen da? Det har ikke jeg fått med meg det hele tatt. Jeg har ikke fulgt med på Paradise Hotel, så jeg kan Paradise Hotel er ikke akkurat min favorittprogram, men det hender jo jeg prøver. Det er enkelte sesonger som jeg synes er gøy. Jeg begynte på den årets sesong, synes ikke den var fryktelig spennende, så jeg har dette ut for en god stund siden, så jeg vet jo ikke hvem som vant. Men at tiltalt for voldtekt mot et barn, det er jo i så fall veldig alvorlig. Men ja, er vedkommet faktisk tiltalt, eller er han bare mistenkt, eller jeg tenker at det er... Kanskje, det, hvis det er liksom... Tiltalt er jo ikke dømt. Han er tiltalt, men ikke dømt. Ja, men likevel, jeg tenker at tiltalt er jo likevel mer alvorlig enn mistenkt, eller at noen beskylder han for. Jeg har ikke hørt om det. Hva, har du lest noen saker? Jeg bare føler jeg har sett noe om det, men siden jeg ikke følger med på Paradise Hotel og ikke aner hvem fyren er, så har jeg vel ikke egentlig tenkt satt meg så veldig inn i det. Jeg merker at det kommer noen ideer opp i hodet mitt om hvem det kan ha vært, og det er ikke helt bra. Problemet er jo begrepet voldtekt mot et barn, fordi at det er jo så vitt i dag. Fordi at du kan jo bli det. Det kan jo være voldtekt over internett. Det er jo fortsatt voldtekt. Ja, var det det du var snakket om i dette tilfellet? Det er det jeg ikke vet. Okay, ja. Det var sikkert ikke det, sannsynligvis. Han var i fysisk kontakt med et barn. Men det er jo fortsatt definert som voldtekt hvis det er samtykkeseks, så lenge den ene parten er under seksuell og lav alder. Da. Ja, hvis barnet er under 14, så er det ikke noe å si lenger om det er samtykke eller ikke. Da er det voldtekt uansett, bare du har seksuell omgang. 14? Ja. Ikke 16? Nei, 14. Okay. Hvis du er under 16, da kan du bli siktet for seksuell omgang med en mindreårig. Okay, ja, sånn. Men det blir ikke definert som voldtekt automatisk. Mm. Men er du under 14, så blir det voldtekt uansett hva som skjedde, så lenge du har hatt sex.
Var det riktig at TV3 å sende den sesongen da? Det, men det kan hende at det litt sent da, hvis de allerede har begynt. Altså, som jeg har skjønt det, så blir jo Paradise Hotel, det blir jo sendt ganske tett etter at det spilt inn. På grunn av at de gjerne da skal ikke gå for lang tid, så vinneren blir lekket og så videre, og ditt og datt, så vidt jeg har skjønt. Så, hvis det har skjedd noe nylig, så er det jo ikke sikkert at det kunne vært forhindret å sende den den sesongen. Men jeg vet jo ikke. De kan jo alltid hvis de vil. Det er jo alltid en vurdering. Men det som er dilemmaet, og som jeg mener jeg leste, men som jeg vil anta uansett, er det reelle dilemmaet, er jo det at han ikke er dømt. Mm. Og da er det forferdelig vanskelig, ikke sant? Skal du bidra til å på en måte legge skyld på noen som i teorien er uskyldig frem til de er dømt? Mm. Etter alle rettsprinsipper. Det der er vanskelig. Ja. Eller skal du liksom si at en sånn anklage er såpass alvorlig at vi er nødt til å reagere uansett? Jeg har ikke noe godt svar på det. Jeg tror det er en jækla dilemma for TV3 å få noe sånn opp i fanget. Mm. En del av meg tenker at de ikke burde ha vist det. Fordi det bare det at han har den anklagen hengende over seg, er jo klart at det føles som en promotering av han, på tross av det han eventuelt har gjort. Men igjen så er det jo sånn, hvis ikke han har gjort det, så er det jo jævlig urettferdig. Mm. Men så er det jo masse andre deltaker som da blir indirekte straffet ved at noe de har vært med på ikke kom på TV, selv om de har drømt om det hele sitt liv, sikkert. Og så er det jo selvfølgelig pengene oppi det hele, som er jo... Men jeg vet ikke. Det er sånn, en del av meg føler at nei, de burde ikke ha vist det. Kanskje ikke han, siden han som tydeligvis var vinneren, kanskje ikke han da vise det, men trekke tilbake pengene. Nei, det der er vanskelig altså. Nei, det har jeg ikke fått med meg det hele tatt, faktisk. Greetings from Ireland. Ah, guitar storms. I'm guessing that you're watching from my channel because my channel is an international English speaking channel. This will be, obviously this is in Norwegian, so, but yeah, thanks for watching and greetings from Ireland. That's so cool. Vi ligger så langt unna. Etter, hele tiden. Ja, jeg må bare hoppe over en del kommentarer. Ja, vi får ikke tatt alt. Det er jo ikke mulig. Thomas sier, jeg tar for gitt at en høy andel av deltakerne i slike reality-show er kriminelle, men dette var drøyt selv i den konteksten. Jeg synes jo det er en ganske drøy konklusjon, Thomas. Jeg synes ikke du skal gå så langt i fordommer mot folk som stiller opp på slike programmer. Man kan tenke mye rart, men å tenke at de er kriminelle... Kanskje litt drøyt. Bare fikse den der spennen. Ja, det er en sånn koselig liten spennbåt. Erik sier, var det den samme deltakeren som nylig ble dømt for klokkesvindel eller noe sånt? Jesus! Ja, det har jeg fått med meg en dag snakket om. Hæ? Jeg har ikke fått med meg hvor. Ok, hvorfor har ikke jeg fått med meg dette? Dette er jo priceless. Åh, Gud. Nei, det har jeg ikke fått med meg. Altså. Så er det noen flere biler? Vi må løse en Google Capture der jeg skal identifisere alle bilene. Det, altså. Jeg bommer.
Har Gud for et bilde? Går ikke an å gi meg sånt bilde? Du helt elendig. Åh, så lekk. Nei, what the hell? Evig dilemma, skal du ta med alle firkantene der det bare en sånn lite fragment? Ha, skrev jeg feil passord etter alt det. What? God. Gjelder han som en del av bicyclen, eller skal jeg bare ha selve sykkelen? Oh my god. Traffic lights. Og så må du ta alle de der og se. Er det mulig? Oh my god. Hva er dette her for? Er det mer trafikklys på det bildet? Å oh, herregud, hvor mange skal jeg få? Crosswalks. Du er elendig dette spillet her. Ja, jeg ser ingen crosswalks, gjør du? Crosswalks? Nei, det er ikke noen crosswalks der. Der var det der, Matt. Å, Gud. Jeg har sikkert fått 15 av det her snart. Der, endelig. Ok. Kan du... Jeg får... Jeg vet at han kommer opp igjen, for jeg får ikke tatt det i bagelig okay. Tid, så. Det ble mye sånn strøm og elbiltak snakk. TV 3 fikk vite om tiltalen før de sendte den på TV. Tiltalen handler om voldtekt av en 14 år gammel jente. Han skal ha slått henne under overgrepet ifølge nettavisen. Han blir tatt fra pengepremien. Ja. Det skulle jo bare mangle. Ja, det skulle jo bare mangle, men eller, det, er igjen, helt, det er jo helt grusomt. Det er jo helt forferdelig, hvis det stemmer, selvfølgelig. Men så er jeg også litt sånn opptatt av det med, som vi har snakket om før, av at ikke vi skal dømme folk før de faktisk er blitt nei, er... dømt for det de har gjort. Men det er klart, er det kommet så alvorlige tiltaler mot en person, så... Jeg har ikke gått bevisene i den saken, men hvis TV 3 har noe tilgang på liksom hva som finnes av bevis, og mener at det er overveiende sannsynlig. Så. Jeg mener, de må jo ha noen bevis siden han faktisk er tiltalt. Da. Hvis han faktisk er tiltalt, så har de jo noe bevis på det. Ja. Sånn at det er jo, det lover jo ikke godt på en måte. Ole sier litt sent inn her, men gratulerer med ny Tesla. Hvor fikk en ny 3 eller Y? Har ikke disse begge høyre resalgsverdi, chip, varmepumpe og superlading enn en eldre S? Vurderer selv å kjøpe. Ja, nei, primært for det du ville ha en S. Ja, fordi du kan jo si teoretisk så kunne vi kanskje tatt de pengene vi kjøpte en brukt S for og heller kjøpe en ny, ny Model 3. Ny Model Y hadde vi nok ikke hatt råd til, men Model 3 da. Men det er også litt fordi det er veldig stor forskjell på en Model 3 og en Model S. Det kommer veldig an på hva man vil ha. Grunnen til at vi valgte Model S framfor en ny Model 3, for eksempel, var jo litt fordi at, litt på grunn av størrelsen også, at en Model 3 er en ganske liten kompakt bil. Veldig minimalistisk av design, og har innvendig også, er det litt sånn smak og behag om man vil ha alt på skjermen, som det er Model 3, eller om man ønsker å ha et lite dashboard hvor man kan se litt enkelte ting, sånn som Model S-en. Men det var vel egentlig stort sett det med at vi så etter en bil som hadde, som det var litt god plass i, og tenkte egentlig at Model 3 er litt liten. Men også er det klart at Model 3 også blir fort dyr. Hvis du skal ha, en godt spekk av Model 3, så koster den fort litt penger. Hadde du fått en ny 3 til den vi betalte for en brukt? Ja, veldig basic hadde du fått. Men ja. Men nei, det kommer jo an på hva man ser etter, hva man ønsker. Hva
Nei, de sier jo det, de får alle artikler jeg ikke leser sånn, så mener vel at det beste kjøpet du kan gjøre omtrent på bruktbilmarkedet er jo en Model S. Mm. Det går jo som... det er jo så populære nå. Men ja, det handler jo om hvorfor en bil vi ville ha primært. Det mente jo på å bare se etter Model S, uavhengig av pris, holdt det på seg. Det var liksom... Kanskje ikke helt uavhengig av pris. Nei, altså, vi satt jo et tag, dette er med råd til, men det, vi så ikke på om det fantes noen Model 3 eller noen annen til samme prisen. Det var liksom kun Model S vi så. Ja, ja, det var på en måte den vi fant ut at, at det passet litt det vi hadde lyst på. Vil du svare på tatueringsspørsmål eller henne? Hæ? Hvor? Nei. Jeg har svart på det så mange ganger. Erik sier planer om å se den nye norske serien på Netflix. Postmortem er interessert, men nervøs da jeg tidligere har besvimt av vampyrfilmer. Den har jeg ikke fått med. Så jeg fikk ganske god kritikk, men... Jeg har ikke fått med det. Jeg følger ei på Snapchat som jobber som... Jeg jobber i filmbransjen, og hun skrev noen mindre flatterende ting om regissøren. Hun hadde tydeligvis vært med å jobbe på den filmen. Oh. Flere hadde fått sparken, og mange hadde gått i for jobben, og ikke måtte på hva felt hadde vært. Drama, skikkelig. Ja. Ok. Gud, han vet, jeg vet ingenting om det, men jeg synes det var litt fascinerende med sånn inside information. Rumor spør, blir sånne reality-tv-gevinster skattet i det hele tatt? Jeg tror det. Det er skatt på det, jeg synes det. Mm. Skatt på alt, vet du. Det var, jeg husker jeg brant meg på det når jeg fikk sånn, hva heter det? Stipend for fritt ord. Åja. Så tenkte jeg, å shit, masse penger. Og så året etterpå oppdaget, åja, jeg måtte skatte av de. Ja. Det var ikke klar over. Leska Tore sier første gang jeg følger Kjomli fra hengekøy i Østmarka. Nei, så gøy! Herlig. Da må vi nesten hilse til, opp til Østmarka til hengekøya. Det er gøy. Jeg merker jeg har veldig lyst til å kjøpe en sånn liten... husker du den videoen jeg så på YouTube? Den der lille dingsen du kan bruke til å streame med. Åja, oh, ja. Da de slipper alt det der styret med at de må få datamaskinen til å virke og vi var avhengig av den. Da kommer vi basically sort i Teslaen og streame. Som mange her har sagt at de forventer. Thomas sier reality show. Deltakerne spiller jo psykologiske spill mot hverandre som passer med personlige strekk som kriminelle ofte har. Ikke mennesker som ville stått på min vennliste i hvert fall. Ja, ikke nødvendigvis. Jeg synes ikke alle reality-deltakere spiller et liksom... skitten spill og dolke hverandre i ryggen og sånn. Det er jo mange som på en måte spiller taktisk, men ikke nødvendigvis så veldig kynisk. Jeg tenker at det å være en taktisk tenker er ikke nødvendigvis noe negativt eller sånn i seg selv. Kan det jo være, altså, jeg vet ikke. Nei, jeg synes ikke jeg er så drøy. Jeg synes jeg er ganske uskyldig i spill. Altså, er de jo veldig mye mindre smarte enn det de tror de er. Så det er jo på en måte ganske, det er jo litt av skjermen også, at de tror de er fryktelig, fryktelig smarte, og at de er så taktikere, og det er ikke måte på. Også. Men det er jo bare greia, siden reality-serien sitt inntog i Norge, dette her med at du er alltid i hver eneste reality-show, så er du deg som er like skuffet over at noen spiller et spill. Det synes jeg, så er det sånn, Jesus, hva regner du med de skal gjøre om de kan vinne masse penger? Ja. Alle må være forberedt på at du spiller et spill. Det er det de er med på. Det er alltid noen som blir like skuffet hver gang over at noen liksom, har spilt denne spillet. Det hadde jeg aldri forventet. Jeg trodde vi skulle bare være snill og greie. Ja. Det er jo et spill. Det er jo ikke noe annet enn det. Så da... Ivar sier angående spam, er det ikke flere moderatorer her? Jo, det hadde jeg helt glemt vekk. At i teorien så kan det jo være det gjort allerede, men hei moderatorer! Det er et par her inne, tror jeg. Som er moderatere. Følg med på spammen når det kommer. Erik sier hei i stua. Hyggelig å se dere igjen. Ikke fått med meg i starten. Hørte om budrunden deres av Gunnar. Var det ikke litt fristen å prøve på ny runde? Hva? Åja, på denne leiligheten? Nei, det frister jo veldig lite.
og gå gjennom hele den runden en gang til med visninger og dritt og sånn det der, det jo det jo virkelig ikke fristende på noen som helst måte. Men jeg tror at Vi hadde jo satt det vi fikk som minimum, så hadde vi bare fått bud under det, så hadde vi gjort det. For vi snakket jo om det på forhånd, og avtalte at en minstepris. Og da var det litt mer sånn, ok, hvis vi får den, så godtar vi det, og ikke noe mindre. Men hvis vi hadde ikke, altså ja, som du sier, hvis vi hadde fått bare lavere bud enn det, eller ikke noe bud, så hadde vi jo gått en runde til. Men det jo noe man helst vil unngå, det jo et helvete å gå gjennom det greiene der. Så var det jo det at nå med Soltan så skulle det egentlig være omtrent høysesong. Og så var det så få som var interessert, og vi fikk basically bare ett bud. Mm. Og da det sånn, kan vi ta sjansen på at det skal gå bedre neste gang, liksom? Men når vi har fått det med satte som minimum, så tenkte vi da får vi heller bare si ja til det. Men jeg tror at det litt sånn dårlig marked i Oslo. I forhold til hva det har vært. Det virker som om folk vil gjerne flytte ut av byen. Og så det dette med den forkjøpsretten som jeg bare hater. Ja. Jeg don't get me started liksom, på om OBOS og forkjøpsrett. Det altså en så forbannet uting nå i vår moderne verden. Jeg skjønner at de begynte med det en gang tilbake i tiden da det var vanskelig for folk å få tak i hjem. Men nå blir det bare misbrukt. Og det jævlig irriterende, både for oss som selger, som vet at vi kunne fått mer for leiligheten hvis ikke det hadde vært forkjøpsrett på den, fordi det folk som sitter på gjerdet og ikke gidder å være med i budrunden, fordi de venter bare på at den skal bli solgt, og så hopper de inn og tar den på forkjøpsrett etterpå. Og så det selvfølgelig utrolig irriterende for enkelte kjøpere også, som da ender med å miste leiligheten som de akkurat har vunnet budrunden på forkjøpsrett. Og det jeg har stått nå i begge ender, både mistet leilighet på forkjøpsrett. Jeg vant budrunde på en leilighet, og så mistet jeg den på forkjøpsrett, som forferdelig jævlig irriterende surt. Og i tillegg nå så har jeg sittet nå som en selger, og visst at det da tydeligvis har vært interessenter på denne leiligheten, som ikke har vært med budrunden, og som heller da har sittet og ventet. Og da satt den på forkjøpsretten når budrunden ferdig. Og det jo veldig frustrerende som selger å sitte og se på. Christian Påske, som jeg mistenker en falsk konto, skriver hei, vennligst Unban Sepkin. han fikk mange sjanser, han ble bannet kortvarig opp til flere ganger, men hver gang han kom tilbake igjen så bare fortsatte han med det samme som han hadde bedt han om å ikke gjøre. Og da må vi jo bare banne til slutt. Prøv å sette deg inn i baksettet på en Model S, så blir det litt trangt. Ok, jeg synes ikke det var så trangt. Det kan ikke være trangt i en Model S, det jo temmelig romslig, men Model 3 kanskje trang, jeg vet ikke. Ja, jeg vet ikke om det var, ja. Erik anbefaler en ny show til Are Kalve. Ja. Det vet vi jo alt om å si. Det har jeg tenkt på, at det sikkert kjempegøy. Bergland jo en nytt show nå. Ja, det ny? Åja, ja. Ja, Jonas. Jonas! Berglund. Ja. Kanskje vi skal gå og se... Kinge Bergland. Var det Kinge? Ja. Nei, Kinge. Kinge, ja. Også, ja. Kinge Bergland. Det var litt gøy fordi at jeg gikk i klasse med en parallell klasse med en som heter Jonas Bergland. Mm. Thomas sier, i stedet for reality foretrekker jeg konkurranser der opplegger å være best i det man konkurrerer om. Ikke sabotere andre. Selv farmen ille sånn sett, der saboterer de hverandre. Problemet med reality jo at, nå vet jeg i hvilken grad det blir brukt i de forskjellige reality-showene, men det jo skripta, veldig mye av det. Det jo folk som jobber som manusforfattere på reality-show, liksom. Ikke det at de snakker seg i replikker, men det jo så mye manipulasjon for produksjonen, garantert, at de sier sånn, hei, kan ikke du gjøre sånn og sånn, eller det er noe moro hvis du gjør sånn, eller
Og så jo selvfølgelig de menneskene som med, de jo nøye plukket ut på forhånd. Så de har en viss anelse om hvordan folk fungerer eller ikke fungerer sammen, og hvem som lager drama, og de må selvfølgelig ha med folk som lager god TV. Jeg har sett så mange reality show der det så åpenbart noen ganger at dette hadde ikke de personene gjort selv. Det ingen som gjør det. Ikke noen litt sånn vonde ting, men bare sånn de skal overraske noen med en eller annen prank eller noe sånt. Og så det sånn, dette her så obviously at produksjonen har basically lagt alt til rette for dem og gitt dem alle rekvisitterne de trenger og alt for de skal gjennomføre dette fordi de vet det blir god TV. Og det litt sånn. Så jeg vet ikke om jeg kan tillegge alt det der, alle disse her, hva heter det, konspirasjonene, alt, si, alt det der de driver med, er nok mye manusdrevet. Men jeg er helt enig i ja, men jeg er helt enig i altså foretrekker konkurranser der opplegget å være best i det man konkurrerer om. Og det jo, jeg også jo ja. Stort sett fan av den type reality hvor det en eller annen konkurranse-reality hvor det om å gjøre å vinne fordi man best. Kompani Lauritsen og sånn, det liksom. Ja, Kompani Lauritsen er en ting, men altså sånn designkonkurranser eller for eksempel, jeg jo kjempefan av sånn Project Runway og sånn. Jeg har jo sett på alle sesongene, jeg elsker det. Sånne ting, altså sånne ting som det. Og det jo, jeg jo klar over at uansett hva du ser på, så det jo... De har god kontroll, de som produserer dette. Men det uansett... jeg liker best i programmene hvor du kan... for dere som litt sånn som meg, som liker sånne programmer og har Amazon, så kan jeg anbefale å se, fordi Project Runway, det ble jo kjøpt opp av et annet TV-selskap. Sånn at nå det jo ikke Heidi Klum og Tim Gunn og sånt som på Project Runway lenger. Men de har jo da flyttet over til Amazon. Så hvis du har lyst til å synes Project Runway kult, så sjekk ut Making the Cut på Amazon Prime. Det faktisk veldig bra. Og det jeg liker med det at der det en veldig sånn, jeg liker når det en litt sånn bra, hva heter det? Sånn good sportsmanship, altså at folk litt sånn, de støtter hverandre, og hvis det en som ille ute, så kan de liksom steppe inn og hjelpe hverandre litt, fordi poenget liksom at du skal vinne fordi du best, ikke fordi de andre hadde uflaks. Og det en sånn holdning jeg liker veldig godt. Det jo som regel mer stimulerende å se på, som en ser også, mener jeg da, men ok. Rumor spør Gunnar, hva heter den lille streamet-tingen? Jeg måtte google, for jeg husker det ikke, men det en YOLO-box. Åja. Så de kom med en ny en som heter YOLO Live, eller YOLO Live, L-I-V, som litt mer avansert. Som basically en sånn HD, eller en skjerm, som du bare styrer alt via touch-skjerm. Du kan previewe deg selv og se chatten på YouTube og alt mulig sånn, og så kan du plugge inn opp til avhengig av hvor feina de du har. Den ene kan du ha 2 HDMI inn, den andre kan du ha 3. Plugge inn lyd, alt mulig. De kan gå på batteri, de kan gå på strøm. De kan gå over mobilnettet hvis du kobler den til med Bluetooth til en mobil. Eller du kan plugge i nettverkskabel. Men da har du alltid egentlig en mobilboks, og det ganske kjekt. Slipper du noen egen programvare og alt det her, alt det liksom innebygd i boksen. Superchat fra Christian Påske. Takk for det. Det hyggelig. Rumor sier, fikk dere med dere at babyen på Nirvana sitt albumcover Nevermind saksøker bandet? Ja, jeg fikk også med meg at han tidligere hadde vært kjempestolt av det, og til og med tatuert albumcoveret på brystet sitt eller et eller annet sånt. Så jeg vet ikke hva som fikk han til å snu igjen, men... Jeg skjønner et søksmål basert på at du kan si at dette har vært en belastning, eller... Ja, men det var jo barneporno, var ikke det de kom med? Det var liksom... Jo, men det den vinklingen at når de da sier at dette er liksom et overgrep omtrent, at det er barneporno, og de fremstilte han som en... prostituert barn fordi han hadde... Ja, nei, det blir veldig useriøst. Det klarer jeg ikke å ta seriøst i det. Nei. Hva er deres favoritter i twistposen, spør Karoline. Jeg husker ikke hva jeg sier på twistposen. Nei, det årevis, tror jeg, siden jeg har spist twist.
Og det jo ikke noe som heter vegansk twist, så det på en måte ikke noe jeg pleier å kjøpe mye av, for å si sånn. Men jeg jo en av de rare som... Det stinker så det beinet der. Her. Der. Vær så god. Jeg må si, jeg elsker fransk nougat. Nei, den er ikke jeg glad. Fransk nougat er dritgodt. Jeg tror ikke jeg kjenner noen andre som liker fransk nougat. Men fransk nougat er jo fuckings dritgodt. Den er så kjedelig. Jeg liker den der marsipan-greia. Nei, marsipanen der er jo så dårlig og billig og syrlig og... Liker den banantvisten? Nei, den er helt... Nei. Og så er det en... Men de beste tvisterne... Nei, altså tvisterne, som ikke er twist, men... Coop eller noe sånt. Nei, en av dem kunne du kjøpe på butikken i gamle dager. Det var Coop. De hadde sånn egen en med sånn glinsende sånn blå og lilla og rød wrapping på hver av de. Nesten sånn metallisk. Det var ikke noe tekst, det var bare ensfarger. Sånn. Og de hadde så mange gode oppi der, det var mye bedre enn twist. Mm. Og de hadde noe sånn med blant annet sånn flytende karamell inn i alt mulig sånn, som var bare dritgod. Jeg har ikke sett det, jeg vet ikke om de finnes lenger. Nei, det husker jeg ikke, jeg kjenner ikke sett det. Og daim er godt, ja, som rumor sier. Altså, det er jo... Det er... Kokos er jo god. Det er jo egentlig veldig få av de twistene som... jeg ikke ville spist. Det er kanskje det eneste jeg kom på at jeg ikke liksom ville tatt, er den der marsipanen, for at jeg liker bare marsipan hvis det er sånn ordentlig og fersk marsipan, som er litt ordentlig saftig. Den marsipanen som er i tvisten er alltid litt sånn tørr og syrlig og litt sånn gammel. Den liker jeg ikke. Men ellers så er alt i tvistposten er jo godt, liksom. Det er jo ikke, det er jo ingen tvist som smaker dritt. Thomas sier, i min verden ønsker jeg at man skal finne noen jeg elsker, eller liker det. Sorry, jeg synes på buddhistisk vis at det tapper energi og hate. Jeg må presisere at selv om jeg skjønner spillet i reality, så kunne jeg aldri gjort noe. Hvis jeg var med i reality, så hadde jeg likt å være taktisk hvis det var på en måte smart. Hvis du kunne outsmarte noen på et vis uten å være ufin med dem. Men jeg kunne aldri gjort noe som bare var sånn drittsekk fordi at jeg ville vinne pengene. Det føler jeg jo en ganske stor forskjell. Hvis jeg hadde følt at jeg kan vinne på kløkt på en måte, så hadde jeg vært helt med på det. Ole Petter sier, kjøp salg av leilighet er den ene situasjonen jeg skulle ønske vi hadde fullkommunisme. Skulle vært mulig å ringe staten, og så bare ordner de det hele. Ja, det var basically det jeg rantet om i livestreamen min på tirsdag. Da snakket jeg litt om det, hvordan jeg skulle ønske at basically hele boligsituasjonen var kommunistisk. At bare staten hadde boliger til folk. Altså. At det skulle vært en menneskerett å ha en bolig, rett og slett. Ja, det er jo helt tragisk sånn som det er i dag, at du, til og med jeg som har god lønn, og du som ikke har det, alt opp seg, men i sum, så er det rart at det skulle være så vanskelig for dere å ha råd til en bolig. Mm. Med mindre med de som velger å bo langt ut på landet en plass. Mm. Det er helt horribelt at det å bare ha en plass å bo, som ikke er noe fancy eller flott på noe selvsvis, men som bare er liksom stor nok til at du kan... Det skal være så dyrt at det blir helt ødelagt. Altså må de begynne å regulere det jævla med leiemarkedet snart, altså. Det er jo helt mayhem i det forbannet leiemarkedet. Det går, det går jo liksom ikke an å velge å leie frem for å kjøpe når det er, leiemarkedet er helt ut av kontroll. Spør du meg da. God natt, Ivar. Good night. Fangene på fortet er jo tilbake snart. Hei. Ja, men de lagde jo en ny fangene på fortet. Med, var det ikke fingeren, Thomas Fingeren Gullestad? Nei, eller var det igjen? Jeg husker ikke. Jeg elsket jo fangene på fortet da jeg var liten. Jeg elsket fangene på fortet. Men jeg hadde ikke parabol eller kabel, så jeg fikk aldri sett det. Og Nils Ole Oftebro, altså jeg hadde en sånn der, sånn, holdt jeg på å si, sånn daddy crush
på Nils Oloftebro. Det var bare noe med han som bare fikk meg til å føle meg sånn trygg innvendig. Det var sånn, han var den bestefaren jeg skulle ønske jeg hadde, liksom, da jeg var liten. Han var bare så, det er bare noe med han som bare her, han er bare så god. Han gir meg en sånn koselig følelse inni meg. Så jeg elsket å se på Fangene på fortet med Nils Oloftebro. Og jeg har så fantastiske minner fra det da jeg var liten, når det var liksom sånn, du kunne skru på TV-en på en lørdag, eller når det var Fangene på fortet, så var det sånn, Fangene på fortet! Det var helt fantastisk. Det blir aldri det samme. Aldri. Det vil aldri bli det samme, uansett om man gjenskaper det igjen senere. Det vil liksom... Jeg klarer ikke å tenke på Nils Oloftebro uten å tenke på Slå på ring. Som lagde en sånn death metal-sang der han er vokalist, der teksten er Jump off the bridge, jump off the bridge, Nils Ole off the bridge, jump off the bridge, jump off the bridge, Nils Ole off the bridge. Det er jo helt fantastisk. Søk det opp på YouTube, verdt å se. Det hørtes veldig bra ut. Nils Ole Oftebro, Slå på ring, YouTube-søk. Nei, don't bother. Glassblåsa reality på Netflix, den har vi ikke sett. Jo, jeg har sett det. Jeg klarte ikke helt å fenge meg, og det er veldig rart, fordi at jeg elsker jo glassblåsing. Jeg synes det er kjempekult. Jeg falt jo helt for det da jeg var liten, og var og besøkte Hadeland glassverk opp til flere ganger, og ble stående i glasshytta mange timer, og bare liksom gå rundt og stirre på alt de gjorde, og synes det var helt fantastisk å se disse menneskene lage glass. Og jeg fikk til og med, faktisk, for det er jo sånn på Hadeland glassverk, eller i hvert fall var det før da, jeg vet ikke om det er noen ordninger, sånn at du kunne liksom, de hadde sånn, hvor folk kunne gå på prøve, ikke sant? De hadde sånn spesiell tidspunkt eller et eller annet, for det var sånn en stasjon hvor det var sånn, hvor folk kunne gå og prøve og sånn. Men jeg var liksom aldri med på det, altså, nei, jeg synes det var mye gøyere å se på, gå rundt og se på de andre som lagde litt sånne spesielle ting, sånn vaser med sånn masser av farger og sånn. Så jeg var jo sånn, så husker jeg bare en gang jeg var der, hvor jeg hadde vært da, i den glasshytta så mange timer og gått rundt og bare liksom stått og kikket på folk og sånn. Og da var det til slutt en av de gutta som jobbet der, som bare sånn, har du lyst til å prøve eller? Jeg bare, hæ? Kan du? Selvfølgelig har du lyst til å prøve! Så han var liksom, kom her da, så bare tok han meg liksom bak Tok han deg bak? Nei, han tok meg ikke bak. Han tok meg med innenfor sperringen, der hvor de som ser på ikke kan få lov å gå. Mm. Der hvor de faktisk, altså ved ovnene, og liksom viste meg, og så tok meg liksom med opp på siden. Han fikk liksom hentet ut glasset og sånn, og så fikk jeg liksom blåse. Der hvor de jobbet liksom, der hvor det ikke var noen andre som fikk lov. Jeg husker jeg følte meg som en dronning. Det var veldig gøy. Dag, shut the fuck up! Nei, det var ikke noe kinky, ok? Jeg var veldig privilegiert. Jeg tror han ble litt fascinert av at jeg syntes det var så fascinerende. At jeg gikk rundt der i timevis og bare stirret på de som drev og blåste glass. Men av en eller annen grunn, så det reality-programmet på Netflix, hvor de driver og blåser glass, jeg klarte ikke å engasjere meg ordentlig i det. Kanskje jeg skal gi det en sjanse til. Muligens. Jeg prøvde, men nei. Daisy er enig med deg. Fransk Nougat? Ja, sant, Daisy. Fransk Nougat er... Men altså, da helst, hvis du kjøper ordentlig fransk Nougat, altså ja, twisten fransk Nougat er godt, men hvis du faktisk går i butikken og får tak i ordentlig, altså en sånn bar med fransk Nougat, det er så godt. Åh, kjempegodt. Frode mener jeg det var perfekt i Skal vi danse. Ja, det var god trim. Ja da. Jeg skulle gjerne likt å se det. Jeg er veldig, veldig gjerne, faktisk. Bare fordi jeg vet hvor mye du hater å danse. Så det hadde vært veldig gøy om de hadde fått med deg på det. Dag sniger seg igjen med bare ett år. Har ikke du noe bedre å gjøre, Dag? Ny superchat fra Christian. Christian Påske. Jeg visste ikke at Christian Påske var fan av deg.
Nei, jeg føler at Christian Påske burde slått til med i hvert fall 1000 kroner i Superchat ja, for å vise at han mener det han står for. Synes jeg. Good night, Kinky. Lykke til med visning, sier han. Takk for det. Jeg har ikke følt med på Biden, så jeg kan ikke svare på spørsmålene om Biden. Nei, det er akkurat det. Jeg har ikke fått med helget. Det er trist. Dag ligger på hotellrommet i Alta og ser på livestreamen akkurat. En sånn trippe. Tenk deg det. Jeg ser for meg Dag ligger der på sengen og bare... Da kan jeg ikke se for meg han enten i bokseren med et vindu der folk ser gjennom. Med et vindu der folk... Hvorfor... Jeg har hørt podcasten hans. Nei. Hvilken? Den... Nei! En av de siste... Ok, jeg har fått siste hørt... Siste muligens. Jo, siste. Eller har jeg... Nei, husker jeg ikke. Sorry, Dag, jeg er ikke oppdatert nok. Men jo, jeg stemmer det. Han skulle til Alta, og det husker jeg faktisk. Jeg elsker til og med Henrik Vakt. Nei, Dag. Da har du en bad trip. Nei. Da har du tatt for mye. Tone hadde vært perfekt i Skal vi danse. Ja, det hadde vært gøy. Det hadde jeg vært helt med på. Jeg vil at Tone skal være med på et reality show. Ja, du er veldig gira på at jeg skal være med på et reality show. Ja, tenk hvor fint jeg hadde hatt der alene i lang tid. Ja, det er derfor du vil ha meg med på trialsjøen, for da vet hun at da har jeg en måned i hvert fall, hvor hun liksom ikke er hjemme. Ja, det... Jeg vil helst du skal være med på et eller annet som går live, sånn at jeg kan se deg. Det er ikke noe gøy når du kommer hjem, og så skal vi sitte og se det sammen. Nei, vel, ok, det er ikke noe gøy. Det blir jo ikke det samme. Det er gøyere hvis jeg vet at du er der, så jeg kan sende brev til deg og sånn, som du gjør i farmen. Så kan du sitte og grine og... Herregud! Hvis jeg hadde vært med i farmen da. Ikke at man var lei for å gjøre det. For eksempel, hvis jeg hadde vært med i farmen. Og så hadde jeg vært borte en stund, og så plutselig så hadde du blitt kontaktet av production i farmen, og så hadde de sagt sånn, du, vi skal nå gi deltakerne et brev hjemmefra. Har du lyst til å skrive et brev til Tone? Mm-hmm. Hva hadde du skrevet i det brevet? Sånn, kan jeg sende en sms eller? Du hadde bare skrevet sånn, hei, er du, prikk, håper du har det bra, Kyla har det fint. Vi savner deg litt av og til. Jeg klarer ikke å... Ja, det, jeg skrev, blir det noe på deg der inne, hadde jeg skrevet. Ja, det hadde du skrevet. Og så, det er nesten så jeg har lyst til å bli med et reality show bare for å få det brevet fra deg. Mm. Bare for å se hva du hadde skrevet i et sånt brev. For det hadde jeg virkelig kost meg. Det hadde jeg kost meg veldig. Jeg skal skrive et brev og ikke nevnt Kyla med et ord. Bare for å se hvordan du hadde reagert. Jeg skulle bare sendt et bilde av Kyla. Kyla savner deg, skal jeg skrive. Mm. Kyla savner deg. Bikkja di savner deg. Kom hjem snart da. Hun maser. Ja, det er det du skrevet. Naked Attraction. Alle kan være med på No Skills Needed. Sant? Ja. Har du meldt deg på Naked Attraction? Nei. Jeg er ikke klar til å stå der og si sånn, åh, du er så fin. Åh, jeg synes alle er fine. Men du kunne jo stått i båsen. Du hadde ikke trengt å være... Du kunne stått i båsen. Nei, det var den som skulle date, så hadde jeg jo bare sagt sånn, ah... Nummer 3 der er ikke helt min type. Jeg hadde også slitt med det, altså. At det er sånn, de åpner båsen, og sånn at du ser kjønnsorganet til alle som står der, og så skal du liksom si noe om alle. Og da hadde det vært så kleint, og det blir sånn, oi. Det er jo bedre underholdning. Finn på noe fint å si. Å nei, jeg er litt redd for at... Jeg hadde i hvert fall ikke klart å være liksom, helt ærlig. Da hadde du liksom skrudd på den servicehetta med en gang, og så tenkte sånn, ja, bare... Det var veldig fine, flott hårvekst på leggene. altså, ja. Ja da. Det er en rumor som sier det var et godt reality show som heter Solitary en gang. Det har ikke jeg hørt om. Det hadde bare om å gjøre å holde seg i isolasjon lengst mulig. Det begynner meg på den der YouTube-serien som jeg nevnte tidligere i gang, som jeg hadde lyst til å se igjen.
som jeg må se en dag. Som er et eller annet sånn, jeg husker han, jeg så han for lenge siden, men det startet med at du ser forskjellige folk. Det minner jo litt om... hva er dette det med nettopp sett på det, sosiale medier? Circle? The Circle, ja. Mm. Bare at alle er stengt inn i en boks som er bare helt firkantet. Sånn. Du mener Big Brother? Nei, nei sånn 4-5 ganger 4-5 meter. Okay. Nei, kanskje 3-4 meter ganger 4 meter. Bare en kube helt vid. Og så er hele ene veggen bare dekket av skjermen, hvis jeg husker riktig. Okay. Bare noen telefoner eller et eller annet. Poenget er at de er helt alene der, og jeg tror ingen av de helt vet hvorfor de er der. Men så plutselig så begynner de å kommunisere med den andre, så finner de ut at det er noen andre som sitter i en tilsvarende boks en plass, og så er det et eller annet. Jeg husker ikke helt hva som skjer. Men jeg har lyst til å se den igjen, for jeg tror den var ganske kul. Og så er man jo oppe på slutten, så skjer det jo ting som er litt gøy. Rumors jeg fikk der med dere at John Cleese skal lage et dokumentarprogram som heter Cancel Me, der han tar for seg Cancel Culture. Ikke vært med meg han skal lage en dokumentar, men jeg vet jo at han har hatt mye mening om det. Jeg følger han jo på Twitter og sånn. Ja. Jeg må jo innrømme, som jeg har sagt før, jeg er ikke så veldig imponert av mange sånne her litt gamle... Jeg elsker jo John Cleese. Og jeg elsker jo Stephen Fry og sånn også. Men jeg synes alltid det er litt sånn gammelmodig. Når de begynner å klage på cancel culture. De er jo gamle. Ja. Frode sier at Dag hadde passet på Naked Attraction. Jeg hadde faen meg elsket å se Dag være den som skal date på Naked Attraction og kommentere alle som står nakne rundt ham. Det hadde faen meg vært herlig, ass. Det hadde dessverre vært umulig å gjennomføre, for du hadde ikke fått deltakere. Men et fantastisk konsept, det hadde jo vært at du hadde en sånn naked attraction, bare at du har 5 kjendiser. Da du bare får se liksom underlivet og så etter hvert puppene, men du får aldri se ansikt, da skal du tippe hvilken kjendis er det. Hæ? Ja, det hadde vært gøy. Det hadde vært gøy. Ja, det hadde vært gøy. Ja, jeg hadde sett på det, ass. Ja, det hadde alle sett på. Det hadde jo fått de høyeste seertallene noensinne. Ja. Ja, det hadde vært kjempebra, men som du sier, det er jo ingen kjendiser som hadde meldt seg på det. Det er kanskje noen, du hadde kanskje fått nok til ett program, ja, liksom. Du hadde fått deg 5 du trengte til første programmet, altså. Ja. Jo, kanskje noen. Det kommer jo an på hva du legger i kjendis, på en måte. Ja, det er ganske diffust i dag. Litt som å se på den... Det var litt komisk, jeg så på tilfeldigvis, var det TV 2? Ja. Som da la ut teaser for... den nye sesongen til på, herregud, nå står det helt stille, Kompani Lauritsen. På hvem som skulle være med i Kompani Lauritsen. Og så var det, jeg tror omtrent alle kommentarene under, nedover på den posten var, hvem er det? Jeg kjenner 2 av dem. Jeg vet hvem 2 av dem er. Hvem er dette kjendisene her? Og så tror jeg liksom, inkludert en av dem var sånn typ datteren til en eller annen som folk visste hvem var. Da tenkte jeg også litt sånn, ok, er det ingen som vil være med på dette, eller? Ja, det kan være gøy for det, for all del. Ja, du kan jo ha en fulltidsjobb i Norge hvis du blir kjendis nok. Mm. Og bare gå og rullere mellom de forskjellige reality-showene. Det er liksom bare å schedule de sånn at du kan gå i de fra ett og over til neste. Ja. Som Chartersveien opplegg. Ja, jeg vet ikke, men jeg tror kanskje han er cancelled nå. Ja. Med rette. Rumor sier jeg var lærer på en barneskole, og der skulle jeg vise noe på YouTube. Så kom det reklame for Naked Attraction. Jeg fikk klage om at jeg hadde vist porno til barna, og fikk ikke kunne vise mer. Nei! Det høres nesten for vondt ut, det var sant, men... Det høres nesten litt for klisjé ut. Altså, her skjer det, liksom. Altså, Naked Attraction? Ja, men... Hæ? Seriøst? Fordi da kan du jo liksom argumentere med... Hva er det heter det der? NRK Super har jo vist mer enn det. NRK Super-programmet. Hva er det heter for noe igjen? Superkroppen? Ja. Ja. Superkroppen på NRK Super, de viser jo like mye som de gjør på Naked Attraction, og snakker om kropp og har normale mennesker med som viser frem de nakne kroppene sine, og så kan barna stille spørsmål og spørre hvorfor ser dine pupper annerledes ut enn henne, og
hvorfor din tiss lang og din kort? Sånn. Det helt fantastisk program. Det jo, og det jo langt, det så langt ifra porno. Det så langt ifra porno. Så hvis det greit, så kan jeg ikke skjønne hvorfor. Naked Attraction jo... Hæ? Ok. Ja. Nei, det folk prippende, altså. Jeg vet ikke om jeg hadde ikke hatt noe problem med å se på Naked Attraction med kidsa, liksom, på en måte. Altså. Nei. Men det var jo ikke et veldig bra program, det norske. Det var jo kun én grunn til å se på det, var det som du håpte det skulle være noe du syntes var hot. Ja. For selve konseptet var jo bare kjedelig. Men det jo... Veldig tregt, stille sånn... Ja. Irriterende. Det jo samme som den engelske versjonen. Ja, men ikke sett den engelske. Konseptet liksom er... Ja. Konseptet er jeg føler liksom at det, jeg føler at det konseptet sånn egentlig skal på en måte være... Jeg føler at de prøver å liksom gjøre sånn at folk skal være mindre fokusert på at man skal normalisere kropp og vise at alt på en måte er lov og sånn. Og det jo for så vidt fint, men egentlig så er det jo bare at folk velger, det blir jo på en måte Tinder, bare naken. Folk velger jo bare basert på utseende. Mm. Så egentlig så blir det jo veldig overfladisk. Ja. Så det liksom der, for meg blir det liksom dissonans, for det er på en, måte, på en måte bra med nakenhet og at det er normaliseres, men på en annen måte så blir det sånn, men det jo veldig, det jo ren overflade, altså bare, det jo, ja, jeg synes det litt sånn rart, men ja. Ja, som jeg rantet om tidligere, så synes jeg det flott at den skal normalisere kropp. Jeg jo stor tilhenger av det, som jeg snakker om mye. Og det ingen kropper som feil og sånn. Men den ideen om at når det først dating, så skal liksom ingen av de omtrent ha noen preferanser lenger. Det sånn, alle er flotte, og jeg hadde datet alle, og alle synes jeg super, uansett hvor forskjellige de er. Det sånn, det jo lov å ha en preferanse allikevel. Det synes jeg blir litt sånn feil i det der Naked Attraction-greiene. Det ingen som på en måte sier at, nei, men jeg ikke så sant for sånne puppe. Det ikke min smak. Det må jo være lov å ha en smak, uten at det betyr at du sier at alle med sånne pupper er stygge, liksom. Mm. Det er ikke det du sier, for neste person kunne jo ha elsket deg i puppene. Så. Ja. Det er det som blir litt sånn fake for meg. Ja, det er det der, altså du liksom skal... En kunstig positivitet, der liksom bare alt er flott og fantastisk og nydelig. Ja. Og så blir det så kleint når det er noen som bare er veldig dårlige skuespillere, som bare prøver å komme på noe positivt om noe de synes bare er veldig repulsive. Ja, det er veldig... Ja, men det er jo underholdende, da. Det er det jo. Kommer det flere sesonger, eller? Vet ikke. Ja, nå ble det stille i chatten. Dag sovnet. Men man er innspillig for dag her. Oh my god. Åh. Men, skal vi runde av? Det er sent, klokka er passert ett. Vi kan godt gjøre det. Kan vi hoppe i bilen, altså bare gå ut og surre litt rundt i Oslo i natt? Nei. nei, jeg er ikke så keen på det egentlig. Du kan godt gjøre det du da, hvis du har veldig lyst. Jeg gleder meg egentlig til å flytte til Kristiansand med tanke på det. At det er liksom bare lett. Du trenger bare kjøre 2 minutter, så er du basically utenfor by og trafikk. Ja. Her skal du kjøre et stykke. Det er fortsatt liksom mye trafikk, nesten sikkert. Du kjører en ganske lenge. Mm. Det er sikkert slitsomt. Jeg synes det er deilig å bare kjøre sånn landeveier der det ikke er noe særlig med biler. Mm. Vil det myser, som jeg kaller det, eller råner, som andre vil ha kalt det. Du myser. Det blir mye mysing. Nei, men da tror jeg vi runder av. Beklager at vi starter litt sent. Neste gang skal vi ha mer kontroll. Ikke se på meg, for det er ditt det er opplegg, det der greiene der. Ja. Jeg sier ikke at det er din feil, men det er ditt opplegg. Jeg kan ikke hjelpe til med noen ting, for jeg aner ikke hva du styrer med. Så det...
blir litt opp til deg. Men takk for at dere så på. Jeg tilbake igjen på tirsdag med ny podcast og livestream på tirsdag kveld. Tone fullvaksinert på tirsdag. Egentlig uke etterpå du offisielt sett fullvaksinert, men du jo fullvaksinert alligevel. Ja, jeg skal ta min dose 2 på tirsdag. Stemmer det. Men jeg skulle egentlig treffe datteren min på søndag. Men så selvfølgelig så hadde hun hengt med en venninne som plutselig hadde fått korona. Så da får vi ikke treffe henne. Nei, det var jo synd selvfølgelig. Hun har hurtigtestet seg og hadde negativ hurtigtest, men hun må ta en ny hurtigtest på mandag. For vi håper den er negativ. Men vi kan ikke treffe henne når hun har vært i nær kontakt med hennes beste venninne eller nærmest venninne. Jeg blir smittet. Så det litt kjipt. Så det blir ikke noe treff med deg. Nei, litt change of plans, men visning blir det nå. Vi får se hvordan det går. Jeg håper det blir bra. Da runder vi av. Takk for at dere så på. Good night. Ha det.